Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Og dette her jo egentlig en mandag det blir nå, for dere som hører på. Stemmer. Og da vil jeg ønske alle sammen en fin uke. Og i denne podcasten her, i denne uka her, så blir det jo masse bra stories. Ja, det her kan bli dritkult. Jeg gleder meg veldig. Jeg gleder meg en stund til denne podcasten her, faktisk. Ja, og du vet jo litt hva mange av disse stories går ut på, Kåre. Ja, han som skal være med her i dag, det en gammel kompis av meg. Og jeg har hørt noen av historiene før, og jeg ler så jeg griner når han prater. Så det er mye sprø historier, og det er jo litt sånn tragisk bak det også, men altså, hvis kan høre på det her uten å dæva later, da det noe feil med det, altså. Ja, nei, vi snakket jo litt grann før sendingen begynte her nå, ja. Og jeg fikk bare litt sånn hvor storyene lå, og det, jeg ler jo så jeg griner bare av det. Det blir mye prat om, om ting og tang man har drivet med i gamle dager, og egentlig litt kanskje moderne tider også. Og vi har jo hatt mye bra stories før, og med denne gangen her så tror jeg vi kommer til å overgå alt. Ja, men jeg tror liksom vi hadde bra historier, Kai. Ja. Men han her, han har historier. Ja, det skjønte jeg i sted. Ja. Jeg skjønte at jeg hadde ikke så mye å stille opp med der. Nei. Denne gjesten her heter Robert Halvarsson. Sa jeg det riktig nå? Ja, Robert Halvarsson, ja. Ja, det stemmer. Det jo et ordentlig vikingnavn, og det jo en ordentlig nedtatuert viking vi har her i studio i dag også. Dere skal få høre mye mer av historiene til Robert om noen få strakser. Men selvfølgelig så må vi innom et par ting, og det jo selvfølgelig ukens Patreon, a.k.a. Kongen av Norge. Yay! Og vi kan ikke unngå å ta det. Nei, akkurat den Patreon her så må vi bare ha. Ja, og denne ukens Patreon Kåk! Ja, du hørte riktig. Han kaller seg bare for kakk. Altså kukk, rett og slett. Vi har ikke noe informasjon på mannen. Nei, ikke ingenting. Bilde, ingenting. Ikke en e-postadress engang. Nei, ingenting, rett og slett. Så i dag så er det denne ukas konge er rett og slett en kukk. Det er rett og slett en kukk, og det den kuleste kukken vi noen gang har hatt på hele podcasten. Det sjefskukken, han er en større kukk enn oss, Kai. Ja, det kongekukken, rett og slett. Det ukens konge er en kukk, man kan si det så enkelt. Og det passer jo bra, for hvis du tar dronningen bakfra, da er du konge. Ja, ja. Men det som litt kult er at han kaller seg bare kokk. Han har ikke noe profilbilde, han har ingenting. Nei. Men han er en av de som gir mest til oss på Patreon.com. Ja, det er sjukt. Han gir $100 i måneden, faktisk, og det har han gjort i et halvt års tid nå. Han må jo digge oss noe jævlig. Han må digge oss noe jævlig, og vi digger også han, selv om han er en kukk. Det blir første gang i livet jeg skal si det, men vi også digger kukk. Ja, det er første gangen jeg kan ærlig innrømme at jeg har digget kokk. Og det gjør jeg, for han har ukens Patreon, og dere som hører på nå, da digger dere sikkert også kokk i en uke, ja. I hvert fall. Så kan dere prøve det en uke, og se hvordan det føles. Heftig. Ja, og hvis dere som hører på nå kunne tenkt dere å bli ukens Patreon, akkurat som det kokk denne uka her. Jeg vet ikke hvem kokk men hvis du vil, så send oss gjerne en melding, så skal vi avsløre identiteten din nå. Yep. Men hvis du vil bli en Patreon, eller konge-Patreon, du som hører på nå også, så går du på patreon.com/mannegruppa8ar. Mm-hmm. En gang til, patreon.com/mannegruppa8ar. Og der kan du være med å gi en liten slant, sånn som det kokk har gjort. Mm-hmm. Eller som Daddy pleier å si, gi så det svir. Ja, og når du kokk og gir, da er det fort at det svir, altså. Det kan jeg love deg. Utenom det så er vi sponset av GameOn.no. Ja. Jeg fikk nesten ut å si that.no, men jeg gadde ikke å si det. Du suger så jævlig på det engelsken din, altså. Ja, ja. Nei, men det er bedre å suge på engelsken enn å suge på andre ting. Det er bedre å suge på engelsken enn å suge på kak. Ja, jeg synes det. Jeg synes det, men folk kan suge på hva de vil. Okay. GameOn.no, det Nordens største leverandør av gass- og luftvåpen. Ja. Jeg fikk akkurat en ny rifle derfra, faktisk. Kult. Det var syke greier. Den skyter, jeg har et par rifler fra før. Jeg superglad i å skyte med airsoft, som det heter. Det betyr luftgevær eller luftpistoler. Men den siste jeg har nå, den så kraftig at den må jeg bare gjemme bort for kids og alt sammen. Det sånn, den 4 ganger så kraftig som de jeg har fra før. Kult. Så utgangshastighet på 457 meter i sekundet. Det smeller godt, da, for å si det sånn. Så det har jeg drivet og lekt litt med nå de siste dagene. Venter på et ordentlig kikkertsikte, eller jeg har kikkertsikte, men jeg venter på mounten til kikkertsikte også, så jeg får satt det på.
Og det, da blir det enda sykere, så nei, dette her blir magisk. Hvis da skal jeg være ute og skyte. Ja, jeg har jo nok guns til et helt team, jeg, så vi skal ut og skyte en dag, det skal vi gjøre. Gleder meg. Og hvis du som hører på nå trenger luftgevær, kniver, gasspistoler, klær. Sverd, klær, turutstyr, whatever, fyrstykker, zippo-lightere, vanntette fyrstykker, telt, ryggsekker, de har alt. You name it. Alle manneting du trenger der ute for å overleve en dommedag. De har dem på gameon.no. Mm. Og hvis du er mannegruppa Ottar-lytter, og du bruker kodeord Ottar2021, da får du gode priser. Da får du 15% avslag faktisk, når du sjekker ut av nettbutikken. Magisk. Og så er vi også sponset av gpsradar.no. Det er vi, og det trenger du, Kai. Jeg gjør det. Jeg kjører som en gris sånn innimellom. Nei, det gjør du ikke. Du kjører som en gammel kjæring. Det har vi allerede finnet ut av. Ja, men det, jeg skjønner ikke hvorfor du var så redd over Drammensbrua den gangen da, men det er en annen sak. Du holdt jo faen meg på å kjøre oss hjel. Ja, det, kjæringer holder vi ikke på å kjøre deg hjel. Det var fordi at du holdt på å bytte fil, Kai, i 60 km. Vi gjør det, vi som har sett Fast and the Furious og alt. Vi tar rundinger rundt andre biler. Ja, ja, du kjører som en villmann, Kai. Ja, ok, tusen takk. Jeg kan si meg takk for det, egentlig. Men i hvert fall, hvis du kjører som en villmann, du som hører på, så kan det hende du trenger GPS-radar hvis du vil unngå bøter. For dem har et sånn varslingssystem hvor 500 000 biler i Norge varsler hele tiden. Mm. Og hvis du får en bot da, for eksempel, på grunn av at det ikke har blitt varslet, det skjer ikke ofte, men det kan skje, da får du igjen pengene for boten innen 24 timer, for dem har noe som heter botgaranti. Og det ene fine med det som jeg liker så godt med, er at hvis flere og flere har dette her sånn, så kommer flere og flere til å tenke på å kjøre penere i trafikken. Og hvis folk kjører penere i trafikken, så blir det færre trafikkdrepte og mindre skade. Ja, helt enig. Det er tragisk å se hvor mange mennesker som blir skadet hardt i trafikken hvert år. Det er masse skjebner ute, så tenk på den når du er ute og kjører. Kjør forsiktig. Kjør pent. En GPS-radar er ikke sånn at du skal liksom kjøre som en mongolid. Nei, for det, det er ikke poenget. Nei, ikke det helt tatt. Men hvis du kjører litt for fort her og der, og er litt vimsettet sånn som det er, da blir du minnet på det. Ja, da blir du minnet på det hver gang det er en kontroll eller fotoboks, og det er mange av dem, så du må rett og slett bare lære deg å kjøre pent. Yes. Så ja, og så bruker du kodeord Ottar når du sjekker ut der, så får du 500 kroner i avslag på GPS-radaren. Yep, you do. Så bare gå inn der med en gang, de har også en kampanje nå. Så da får du faktisk GPS-radaren 1000 kroner billigere totalt med både kodeordet og kampanjen de har gående. Yep. Så gå inn, bestill deg en GPS-radar akkurat nå. Og så er vi sponset som alltid av Staut Barberstue. Det er vi. De har trimmet mye skjegg hos meg, men ikke akkurat det siste. Jeg har ikke vært der så mye det siste. Nei, jeg så det. Jeg tatt og tittet på skjegget. Ja, det ser litt sånn uskelt ut. Ja, jeg er skogsmann, jeg nå. Ja. Det er sånn det ligger han der nå. Og er du skogsmann, så kan du ikke ha for fint skjegg. Da ser elgen det der, og så prøver han å drepe deg. Du har ikke donglebær i rassen, Kai. Du har donglebær i skjegget. Ja, jeg har det. Det er mye rimming på gang, så det blir mye donglebær i skjegget. Men i hvert fall Staut Barberstue i Tønsberg. Det er dem som trimmer og styrer med skjegget mitt. Har også oljer og produkter og sjampoer og alt jeg trenger for ikke flasse og se som en rev i trynet. Rett og er du like grisende som daddy, så går du dit, for der har de også kvinnelige barberer. Ja, og det er jo noe du liker. Ja, selvfølgelig. Du liker å få skjeva ting av kvinner, holdt jeg på å si. Ja. Ja, hvem er det som ikke liker å få skjeva noen ting av kvinner, da? Ja, ikke sant? Jeg skjønner hvor landet ligger nå. Ja. Ja. I hvert fall, hvis du har lyst på... Jeg ble forresten skjeva av jente nå i helga. Det var digg. Ok, i ansiktet? Nei. Nei, da stopper vi der. For det Staut driver ikke med analbarbering. Faen. Faen, eller? Ja, synd. Men i hvert fall stautbarber.no eller stautbarberstue i Tønsberg og Asker er der du drar. Jep. Og så er det selvfølgelig Arons firma, som er Drøbak parkettsliperi. Du riper, vi sliper. Ja, det stemmer. Og så er vi også sponset av dindronebutikk.no. Yes. Der kan du skaffe deg en drone sånn som jeg har skaffet meg. Jep. Så kan du ha full oversikt over hele nabolaget hvis du vil. Overvannsdroner, undervannsdroner. Analdroner. Analdroner. Ja, altså, jeg måtte bare si det for å være morsom, men de har ikke det der. Men de har dem hos legen din. Det har jeg. Men i hvert fall, din dronebutikk, de reparerer droner også. Det gjør de. Så hvis du kjører sånn som jeg gjør, jeg suger hardt på dronekjøring. Ja, du suger jævlig hardt på det også. Da trenger du å sende inn til dindronebutikk.no i Sarpsborg. Yep. De har også butikklokaler i Sarpsborg. Adressen finner du på dindronebutikk.no. Og så har de også kurs for droneflyving, Kai. Ja, det trenger jeg også. Jeg trenger kanskje snart en ny drone etter hvert. Det er sykt gøy, altså. Herregud, du, ja, det er heftig. Det er helt rått hvor enkle det er å styre nå. Altså, det sier mer om meg enn om dronen. Og vanvittig bra bilder. Ja, jeg har jo allerede lagt ut noe på mannegruppa på YouTube, som er vår etterforskning av drapet på Skarnes i 2011 av Halvor Johan Sva. Der ser du mye droneflyvning over åsted og sånn, så det går an å se hvordan det ser ut. Og er du hypp på en sånn drone, så heter den DJI Mini Mavic, den jeg har. Mm.
koster ikke så jævla mye heller, og du får 15% avslag eller noe ja. I den gata der, hvis du bruker kodeord Ottar når du sjekker ut av dinrondebutikk.no. Yep. Er det noen vi har klart å glemme nå, eller? Ja, vi har jo dette firma som er flinke til å ansette mennesker som ikke har så mye formell utdannelse. Ja, det er helt riktig. Jeg holdt på å glemme Vertifix mm-hmm. AS. Jeg holdt på å si Lurifix denne gangen nå, men det... ja, det er ikke Lurifix, men det er jo noen lure menn bak Vertifix, og Thomas da, som er mannen bak, han er jo en gammel MMA-fighter, superhard type, og har jo begynt å jobbe sammen med Mike Persmerganor også nå, med tactical klær og sånt nå, men Vertifix, de jobber jo hovedsakelig med heiser og sånt til byggeplasser da. Og så det kule med dem er at de ansetter en del lærlinger som har problemer med å skaffe seg jobber andre steder. Da. Ja. Folk som har hatt det tøft, folk som har en forhistorie. Kanskje ikke har noen formelle utdannelse, ja. Men som er flinke til å jobbe og gode på det de driver med. Ja, de gir folk en sjanse, da, og da viser det seg at gutta da, som får sjansen, de gir 110% og jobber kanskje ofte bedre enn folk som har alt på stell. Da. Det gjør de. Så det er, nei, da, jeg synes det er dødsfett det de driver på med, å gi gutta en sjanse. Og hvis du er lærling eller et eller annet der ute, eller har lyst til å bli lærling, så tar du kontakt med Vertifix på vertifix.no. You do. Og så sier du at du har hørt på mannegruppa Ottar at de trenger folk, for det gjør de hele tiden. Og da kan du også begynne å jobbe på en anleggsplass og vise hva du er god for. Jep. Og så har vi jo siste hva kaller vi det? Siste sponsoren vår. Ja, det stemmer. Det er jo Magnus, kompisen vår. Han har en app som heter Reminder, som holdt på å få oss slettet fra YouTube sist gang. Men altså, hvorfor skal ikke Daddy kunne legge ut kjøpet av flashlighten sin på en normal app? Det er jo ikke noe gærent i det. Nei, det er et godt spørsmål. Nei, det som kunne skjedd der på forrige, altså gå inn på vår forrige podcast om Doomsday Prepping, og der har vi også den reklamen vi har akkurat nå om Reminder-appen, som han heter. Og der viser jo Kåre fram kvitteringene sine for sin flashlight, selvfølgelig. Ja, for han kjøper mye flashlights. Mm-hmm. Og da viser han også bildet som bevis på at han har kjøpt flashlights, ikke det skal være noe forsikringssvindel inne i bildet. Selvsagt. Og da var jeg jo selvfølgelig livredd for at vi skal få YouTube-kanalen vår fjernet på grunn av pornografi, da, og så å sleike på en gummitiss. Eller fitte, eller hva jeg skal kalle det for. Det er jo, jeg vet ikke hva, YouTube er så strenge at jeg blir jo livredd. Ja, men jeg er jo glad i flashlighten. Du er jo glad i flashlighten du fikk av meg. Ja, selvfølgelig er jeg glad i flashlighten. Jeg er ikke sånn super, altså jeg hadde valgt kjøtt over plastikk any day, men... Du får ingenting du kan. Derfor så drar jeg mye på kjøttmarkedet på halalbutikker og sånn. Nei, dro jeg det litt langt. Ja, du gjorde det. Men det gjør du stort sett alltid. Takk. Neida, men Reminder-appen, det er i hvert fall en app som gjør at du kan holde oversikt over kvitteringene dine. Og akkurat som du må holde oversikt på flashlight-kvitteringene dine, så må vi alle holde oversikt over forskjellige kvitteringer hvert år. Yep. På forskjellige kjøp, og mister du det, og det er noe som går i stykker, eller du har garanti, så er det greit å ha den kvitteringen et sted. Og da har du alt samlet på et sted på Reminder-appen. Yep. Og så kan du også få noe minne deg på, for eksempel... Vedlikehold av ting og tang, da. For eksempel bilen din. Da. Ja. Så, eller klokka di, eller ting som trenger faste intervaller med vedlikehold. Ja. Superbra app, gå og finn den på Play Store, eller App Store. App Store, ja. Ja, Play Store er jo for Android. Ja, ok, jeg tror du mente noe annet, ja. Nei, når du tenker Play Store, så tenker du sånn, jeg tenker jo Gay Store på deg. Men det er ikke det. Det er jo Android sin versjon av App Store. Den er på begge plattformer, så det er bare å gå og sjekke den ut. Den er gratis akkurat nå. Den kommer til å koste penger, så gå og nail den appen inn på telefonen din nå med en gang, så får den gratis. Yes. Men da tror jeg vi har klart å komme gjennom alt. Tre år. På rekordtid. Ja, hvor lang tid har vi brukt? 13 minutter. Å, herregud, vi må jo holde på et kvarter til. Ja, skal vi lage en ny reklame for et eller annet? Vi skal lage... Hva skal vi ha reklame for nå? Det vet jeg faen. Nei, jeg tror vi skal la være. Hvis ikke noen har lyst til å ha reklame for et eller annet. Nei, nå har jeg har lyst til å sette i gang med historikai. Ja, det har jeg lyst til også. Mm-hmm. Hva er dette her blir reklame for da? Drugs? Nei, det blir i hvert fall reklame for å ha det fett. Det er det. Uansett hvilken måte du gjør det på. Yep. Og da skal dere få høre historien til Robert om noen få strakser. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Oh,
Yes, velkommen tilbake til Mannegruppa Ottar podcast. Yes. Og nå det jo mandag, det pleier jo å være søndag vi rymmer ut på. Ja, det jo søndag, men det kommer på mandag, eller hvordan det? Jo, altså, vi sitter jo her og spiller inn på søndag, ja. Men vi venter med å inn ut på mandag, sånn at det ferskt til alle dere trailersjåfører der ute som vi hører på oss, og ha det så ferskt som mulig. Noen må jo bryte helgedagsfreden, Kai. Ja, og vi gir oss jo ikke, vi gir jo dere podcaster hver jævla helg. Yep. Og noen ganger så handler det om litt seriøse ting, ja. Andre ganger om jævla useriøse ting, og i dag så er det jo mye juicy stories vi skal ha. Det kule er det at i dag så kommer det til å komme helt helsprø historier, men allikevel så tror jeg nok det en sånn vanvittig bra dybde i det. Ja. Det en fyr med livserfaring som svært få kan være i nærheten å ha. Ja, velkommen til podcasten Robert Halvarsson. Takk for det, takk for det. Det jeg fikk det riktig den gangen her, gjorde jeg ikke det? Nei, jeg gjorde det altså. Ja. Jeg skikkelig dårlig på å lese navn, men du har jo et skjevt sånn vikingnavn da. Ja, kult det. Ja, er det noen vikinggener tilbake i slekta, eller? Jeg spørte under slekta, men jeg har vært jævlig dårlig til å snakke om sånt, altså fordi jeg har vært så koksa, vet du. Åh? Ja, ja. Så med devhelgingen da, så er jeg bare meg igjen omtrent. Ja, så du den siste Halvarssonen som du vet om, eller? Siste frø, vet du. Mm. Ja. Og det jo egentlig et under at du står på to bein. Ja, det for meg trart. Ja, for du, dere kjenner hverandre. Jeg fikk høre en historie i stad om... Ja. Om noe hasj i ræva og noe blødninger og sånt. Det jo sånn der, jeg skjønner jo da når jeg hører bare en sånn type historie, at det lille jeg har gjort, det kan jo ikke sammenlignes med noen ting. Nei, det kan ikke sammenlignes med noen ting, Kai. Men når du, jeg hørte du hadde smuglet noe hasj i ræva, og så hadde du begynt å blø. Ja, ja. Da glemte du kinderegget da, når du brukte mannesefen. Ja, altså det var første gang jeg tok ned sefen av, så jeg var liksom litt usikker, så jeg hadde jo da skulle på SEM-zone 10 måneder der oppe. Ja. Og fikk faktisk mora mi til å kjøre meg, så jeg drev og pakket det her i bilen på vei opp på samtlinja. Ja. Og de klossene la i alle mulige slags retninger, ikke sant? Og dyttet det her og beravet det. Så de var firkantet jævlig da, med andre år? Veldig vondt, for å si det sånn. Ja, fy faen. Ja, så kom jeg inn på SEM da, så skulle jeg blitt skrivet inn der da. Så sier jeg, faen, jeg svettet, vet du, for det gjorde så jævlig vondt. Så sier jeg, han der betjentene som var der, at du får bare sette deg ned, for det kommer til å ta tid, liksom, skulle skrive meg inn og sånn da, vet du. Ja. Ja, jeg tror jeg står her, så jeg. Var ikke ny på å sette meg. Så jeg sto der, men jeg satt, måtte jo sette meg på den krakken. Han lurte på meg, jeg var ruset, for det perlene bare rant av pannet på meg, for det var så vondt i ræva. Så jeg satt meg ned på den der pinnestolen, på siden da. Sånn. Og jeg var sikker på, han må jo skjønne det der, liksom. Ja, men jeg sa bare at jeg var bare abstinent, sa jeg. Ja. Så det tok ikke så lang tid før jeg kom på serien, for jeg skulle prøve å drite ut det greiene her da. Og det, fy faen. Så da sverget jeg egentlig på at det skulle være siste gangen. Men du har hatt hasj i rumpa etterpå, eller? Nei, jeg har hatt mye rart oppi det, ass. Men faen, hvor mye er det du hadde oppi ræva da? Det, snakker vi 100 gram, eller snakker vi 20 gram, eller 10 gram? Eller? Altså, det meste jeg har hatt var litt over 20 gram heroin. Ja, også, i fiseren liksom. Ja, og så 10-15 gram hasj da. Ja. Det mye, altså. Men er det vanlig i miljøet å oppbevare i mannesafen, liksom? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Ja, for det er det ene. La oss si at du får folk, hvis du driter i snuten, da, for man vet jo, dem er vel kanskje de eneste som gidder å sjekke fiseren din. Men la oss si at du skylder noen gærne folk penger, da. Og så kommer de for å liksom, kanskje sjekke lommene dine og alt, har du mannesafen da, så er du relativt safe, er du ikke det? Nei, det spørs om det er en gruppe du kommer til da. Ja, hvis det ikke er en sånn skikkelig homomiljø, du skylder penger da. Noe underground sexmiljø i Oslo eller noe sånt, da får du fiseren sjekket. Ja, er det der jeg burde begynne å henge, Kai? Hvis du burde jo si sånn, jeg har noe i mannesafen, jeg har penger i safen! Det hadde jeg sikkert du sagt. Nei, men du har jo en rimelig... Det er jo en litt sånn tragisk greie bak det her, Robert, for det her, det startet jo veldig tidlig for deg. Ja, jeg gjorde det. Jeg begynte jo å drekke når jeg var 8 år, vet du. Mm. Det er tidlig. Det er tidlig, men hvordan, jeg blir helt satt ut når jeg hører 8 år, jeg har jo kids som er dobbelt så gamle som det på en måte, akkurat. Men hvordan er det det gikk seg til? Var det, hadde du et hjem som var veldig ustabilt, eller var det spenning? Veldig, ja. Veldig ustabilt. Den drakk mye og sånt, og var mye fester og... Ja. Så jeg var jo full av nerver, vet du, de slåss som faen, vet du. Det var liksom, det var blodig slåsskamper til tider, liksom, med stikking av flasker og dritt av meg, ikke sant? Så da fant jeg at hvis jeg drikker alkohol, så fikk jeg jo ikke noen nerver, ja. Nei. Så somnet jeg jo, ikke sant? Ja. Men jeg fant jo fort ut at det var jo en veldig fin flukt for meg å begynne å ruse meg. Så var jo der karrieren min startet, da. Ja.
Ja, såpass, ja. Men da drakk du deg sinnssykt drita på øl eller på sprit? Eller? Sprit, alt mulig som stod på gulvet da. Krabba ja. Rundt der og drakk av spritflasker. Og, ja, fy faen, ja, da skjønner jeg når du liksom nevner at det med familie og sånt, ikke, at du den siste som på en måte betyr noe I din familie, da forstår jeg liksom tanken, for da har du ikke så respekt for dine foreldre lenger da. Jeg veldig glad I dem, men ja. Altså, jeg har liksom, det et veldig rart forhold jeg har til familien min. Ja. Ja, det jo trist, det jo jævlig mange som har det sånn da. Ja, selvfølgelig, det store, store mørketall, og jeg vet at både meg, Kåre og Aron, som vanligvis her, han sitter jo inne nå dessverre, altså, nå holdt jeg på å si rest in peace Aron, men han jo snart ute, ja. Så vi skal jo feire det, men alle vi har jo hatt tøffe oppvekster med rus og med vold og altså vi har vært med på litt av hele gjengen og det viser jo altså selvfølgelig ikke så ille som deg når du begynte å drikke som en 8-åring men det viser jo at gjennomsnittet I Norge av menn og damer der ute har hatt det jævla tøft men det noe som ingen ser på Facebooken til noen da ser du bare flotte ting du ser barn og middager som gode du ser jo ikke dritten men når vi begynner å prate og grave I det så har jo alle en del shit som man har opplevd da. Ja, mye. Men du var 8 når du begynte å drikke alkohol. Og etter det så når begynte du å gå over til andre ting? Ikke sant, jeg hadde jo en bror som var jævlig mye eldre enn meg. Og mange av hans kamerater var jo gangster, ikke sant? Gategangster I Tønsberg, flipper biljarden og rundt omkring der da. Og så fikk jeg en sånn tidlig diagnose som heter ADHD eller det heter MBD. Ja, stemmer. Så jeg ble liksom sett på en sånn jævla retard, ikke sant, som hadde MBD og ustabil og gjorde alt mulig rart, liksom. Ja. Så jeg fikk jo sånne Ritalin-tabletter, amfetamin-tabletter. Det fikk jeg jo fort greie på at det kunne jeg jo selge, ikke sant. Så jeg begynte jo veldig tidlig å pushe tabletter, da. Så han der, liksom, det miljøet var jo veldig trygt for meg, det var jo veldig kjent, da, de folka der. Så begynte jo veldig tidlig, jeg tok jo heroin første gang jeg var 13,5-14. Fy faen, det tidlig, altså. Det var jævlig tidlig. Ja, veldig tydelig. Ja, men du satt, ja, selvfølgelig satt, jeg vet jo at det går ned å røyke også, men... Jeg røyket det første gangen. Ja, du røyket, ja. Ja, for jeg tenker 13-åring, en 13-årig gammel kid er jo ofte redd for sprøyter og sånt, så jeg hadde vært... Men første gang du satt, eller har du satt noen gang? Ja, jeg har holdt på med sprøyter I nesten 30 år, vet du. Ja. Så har jeg brukt opp alt av årer og lysker, og har hatt 5 blodpropper I lysken. Og... Ja, men den terskeren da fra å sette første gangen, var det sånn, måtte du over en skikkelig grense... Før det skjedde, liksom? Jeg hadde liksom litt sånn hig etter å få det, liksom. På grunn av de store gutta gjorde det. Ja. Og når jeg først fikk den første smellen min, liksom, så ble jeg jo veldig forelsket, ikke sant? Ja. Det der var jo veldig noe for meg. Kan du beskrive rusen fra første gangen du satt heroin? Det var jo for meg så var det en sånn fluktfølelse, da. At jeg kom liksom til Queen Heroin, og jeg bare fløyt rundt I en tåke, og jeg tenkte ikke på noen ting, ikke sant? Så der ville jeg egentlig bare jeg være. Ja. Ja, det jo alle sier jo at, altså nå høres det ut som jeg lager en reklame for heroin, men de sier at første gangen det sykeste ever I forhold til hvor godt det føles da. Men det blir liksom sånn, kanskje de 10 første årene så jakter man veldig på å komme til den samme følelsen som var helt I begynnelsen. Ja. Men det skjer jo ikke, vet du. Nei, det, for veien ned derfra jo ganske bratt, virker det sånn for de aller fleste. Ja, faen, jeg har jo stått på utsida Kiwi og tigg penger, og jeg har vært skikkelig ned, vet du. Ja, altså det, med andre ord så det jo ingen god reklame dette her for heroin, selv om det hørte sånn ut ved første gang. Nei, men altså det jo sant det som de sier, altså det jo en grunn til at folk blir så hekta. Det jo ikke fordi at det dritt. Jævlig, ikke sant? Men til og med vanlige pasienter som på en måte kommer på sykehuset litt, og så får man en litt heavy morfin på grunn av et knekt bein eller noe sånt, så det jo... Jeg hører jo alle prater om at det jævla vanskelig å komme av det da. Så det er jo klart at den planta ganske kraftig. Men jeg kjenner jo Robert fra flere områder, men jeg har jo, du jobbet jo for meg, stemmer du Robert? Jeg gjorde det. Og da, det var jo sånn Robert og meg, vi begynte å henge sammen, for det var jo min ekskone, ble kjent med ei eks av Robert en gang. Min ekskone? Og, din ekskone, ja. Og så kommer min ex hjem og sier jeg det at du, jeg må bare prate litt med deg. Så sier jeg, ok, hva det her for noe? Så nei, det, jeg har fått en ny venninne, sier jeg. Det hyggelig å få en ny venninne, liksom. Ja, men jeg har tenkt å ha hjemme på besøk. Og så sier jeg, ja, men herregud, bare ta hjemme på besøk, det. Og så sier jeg, ja, men du skjønner du har en type. Ja, men er ikke det hyggelig, det? Det jo bare å ha med seg type nå. Og så sier jeg, nei, det kanskje ikke helt jævlig enkelt, sier hun. Og så sier jeg, hvorfor ikke det?
han heter Robert Halvorsson, og så tenkte jeg bare, fy faen. Det ikke jeg visste da, det var jo det at da hadde jo Robert kommet ut, og han hadde jo da streita seg opp. Ja. Det en del ting ikke jeg kan på en måte fortelle om da, vedrørende mitt og Roberts forhold, det må han eventuelt gjøre selv. Mm. Ja, for du har jo jobbet som fengselsvokter, og så har jo selvfølgelig Robert sittet inne på SEM, det jo lokale fengselet i Tønsberg. Ja. Jeg nødt til også, jeg må forholde meg i forhold til de selvfølgelig, reglene. Selvfølgelig. Men så når han da kommer ut, så jeg var jo ikke klar over at han har blitt streit, men hun sier at ja, men han har blitt streit og hele pakka. Og så... Jeg trodde du ikke noe på, du. Nei, det trodde jeg faen ikke noe på. Ikke det hele tatt. Det var liksom siste menneske i verden jeg tenkte at, ok... Men så kom de opp på besøk, og det ble jo jævlig bra kjemi fra da igjen. Det. Veldig, veldig. Jeg har vært veldig glad for det vennskapet, Kåre. Ja, det har vært et ja, mange veldig stort pris på det. Mange år er det dere? Resten, det må jo være, ja, i hvert fall 12-15 år siden. Ja. Mm. Altså, jeg har jo da kjent Robert i den perioden hvor han var altså, helt rusfri og nykter, og alt var skikkelig bra. Jeg har også sett den langt nede. Og det er jo helt jævlig å se deg når du er nede, altså. Det er skikkelig kontraster, det. Ja, det er kontraster. Mm. Ja. Ja, det er... Og det er jo en av grunnene til at jeg også har et sånt veldig sånn hatforhold til rus, da. Fordi ja, selvfølgelig får man det. Ja. Jeg har liksom mistet kompisen min til det, og så broren min dør jo av en overdose. Ja. Så det er liksom, hva skal jeg si? Det er veldig godt å se Robert bra igjen nå, da. Ja, ja. Her... Har du noen minner derfra, Robert? Skal vi se. Ser du det? Mm. Her ser vi et bilde. Hva er det bildet der, Robert? Skal vi se. Jeg skal vise det til kamera. Her ser vi jo en dude i baris. Slash en side tilbake. Skal vi se. Det er en måned etterpå. Er det under? Skal vi se, ja. Nei. Over? Nei, samme bilde. Så tar du den. Ja. På siden av. Ja, siden der, ja. Åja, oh ok, vet du, her skal jeg vise det her. Skal vi se om jeg klarer å få det. Hvis jeg tar på bildet av meg. Ja, nå ble ikke det så... Det ble ikke så veldig bra. Jeg får ikke vist det til dere, men jeg kan prøve å beskrive hva jeg ser. For dette her er jo fra Instagrammen til Robert, og der har han et bilde hvor han er ganske kraftig. Der hadde du trent litt på det første bildet. Ja, jeg har trent en del. Mye har du veide der, cirka? 100 kilo, kanskje. Ja, jeg vil si at han er større enn hva jeg er nå. 10 kilo større enn hva jeg er nå. Med muskler og tatueringer, og ser bad motherfucker ut, rett og slett. Dritbra trent. Bildet etterpå, hvor lenge etter er det? En måned. En måned. Der ser det ut som en person som jeg kunne pakka sammen og putta i lomma, omtrent. Der veide du ikke 100 kilo. Nei, jeg veide 42 eller noe. Altså du har gått ned da over 50 kilo på en måneds tid. Mm. Hva skjedde på den måneden, Robert? Nei, så var jeg snublet da. På det første bildet så jobbet jeg i en brukerorganisasjon som heter Alarm, som gruppeleder og mentor der. Og så skulle jeg gå av noe som heter LAR. Ja. Og da fikk jeg ikke så veldig, det var ikke noe hypp at jeg skulle gå av liksom, men jeg mente at jeg har det best på LAR liksom. Mm. Og så hadde jeg levd en 6-7 år uten når jeg kjente deg. Mhm. Så jeg ville jo liksom tilbake i den formen der da. Ja. Og da tok jeg en nedtrapping på egen hånd som jeg brukte halvannen måned, kanskje knappe 2 måneder. Ja. Og da stod jeg på veldig høye doser. Og den nedtrappingen der var ikke noe bra i det hele tatt. Nei. Så da gikk jeg skikkelig på revva. Og da ble jo alt mørkt liksom. Jeg som plutselig hadde fått et ordentlig liv og hadde det bra. Ja. Så fikk jeg bare skylapper og pøset på med masse amfetamin og kokain. Og gikk ned og var 50 kilo da. Ja. Fy faen, det er mye det er på en måned. Men da kan du ikke ha spist mye eller? Spist ingenting. Bare nesten, ja, en måned bare med vann, og, eller vann, alkohol, og litt litago. Ja, så det var de kaloriene du fikk i deg, var litago liksom. Ja, helt jævlig, helt jævlig. Ja, men hvordan er du føler deg da når du kommer ned i 42 kilo? Altså, når du veier 100 og ser ut som du gjorde det, så skjønner jeg at du følte deg som en konge. Ja, ja, det var god form da. Ja. Ja, det var jo helt jævlig. Jeg fikk jo skylover, som jeg sier, og liksom følte meg som en jævla taper og... Jeg tenkte at nå skal jeg bare droge meg i hjert, liksom. Jeg skal devve nå. Hvor mye husker du av den 42-kilos-perioden? Jeg husker et par sykehushistorier, liksom. Jeg har hatt noen kraftige overdoser, og jeg har vært så underernært at jeg har gått i bakken. Og... Men hva er det som har utløst? Altså, du vet, når du har det... Jeg ser jo når du veide 100, så skjønner jeg at da har du sikkert hatt det bra. Det har vært poppis blant gutta og blant damene og alt mulig. Hva er det som utløste at du ramlet ut så hardt, da?
Altså det var jo det at jeg valgte å putte meg noen nervetabletter, for at denne nedtrappingen var jævlig hard. Da. Mm. Så var det først når jeg hadde gått over den streken, så ble jeg liksom, jeg faen hadde jeg liksom plutselig tapt igjen. Mm. Så i stedet, jeg hadde jo et veldig godt nettverk, så jeg kunne jo liksom ha strekt meg ut til dem, ikke sant? Men det som har vært kjent for meg hele livet, da, har vært å flykte i droger. Da. Mm. Så at alle følelsene, alt som kom da på grunn av det trinet, det var så hardt for meg at jeg rett og slett bare, nei, ja. Men det droger. Så, så når du på en måte da ramlet litt grann ut på med nervetablettene, så tenkte du liksom, faen, nå har jeg fucket opp så jævlig, at nå hater jeg meg selv, så nå bare ruser. Tok det 3-4 dager, så satt jeg med nåla i armen. Liksom. Ja, ikke sant? Mm. Fy faen. Da går det fort da. Altså. Det går kjempefort. Det er skummelt. Hva er det som er, men skremmer det deg ikke på en måte å gå tilbake til det livet? Eller er det så kjent at det på en måte er... Det er jo veldig kjent da, ikke sant? Jeg har levd der i 30 år, ikke sant? Over det også. Jeg begynte jo drittidlig. Men liksom, det har jo alltid vært noe inni meg som jeg tenkte at det her er jo ikke et liv jeg har lyst til å leve, ikke sant? Jeg har jo alltid higa etter å komme opp på bein og... Liksom bare som folk flest da. Ja. Og det er en jævlig jobb. Så at de siste innleggelsene jeg har hatt på rehab og sånne ting, liksom, så har jeg liksom brukt mye tid på å bygge nettverk og... Mm. sunne ting da. Så, når du ramler ut og kommer ned på 42 kilo og sånn, det er vel så langt at du ikke klarer å, du klarer ikke å fikse det selv. Altså, nei, altså jeg ble jo lagt inn på, jeg ble jo liksom nesten tvangsinnlagt på avrusning. Ja. Og jeg var så jævlig sliten da, at de sa det at du må ha larmedisin, liksom. Du kan ikke gå cold turkey, da devler du liksom. Ja. Så jeg måtte bare hoppe på larmedisiner. Ja. Men de som hører på nå, det er jo sikkert en hel gjeng som hører på nå, som kanskje innimellom ramler utenpå. Mm. Har du noen sånne tips til de, når du, la oss si at du er dag 2-3 nedover bakket da, og så har du vært straight i mange år, og så ramler du utenpå, sånn som alle gjør en gang iblant, det er normalt å tryne da. Men har du noen tips til dem for å prøve å grave seg opp før man lar det rulle for langt liksom? Altså, det er jo det, altså si noe til andre da. Hei, ja. Hallo, altså, nå er jeg på vei til å gå på trynet. Ja. I stedet for å holde det inn seg, det her skal det kanskje fikse seg da. Ikke sant? Ja. Så det må jeg ikke be om hjelp, altså. Men hvorfor er det så vanskelig å be om hjelp? Altså, det er jo liksom den der følelsen av at nå har du liksom feilet, da. Mm. At folk liksom, oi faen, liksom. Mm. Det er vanskelig å be om hjelp mange ganger. Ja. Mm. Hvem er det man liksom ber om hjelp? Er det kompiser eller foreldre? Eller hvem er det du ville, hvis du skulle bedt noen om hjelp, hvis du hadde trynet og du skjønte noe at fuck, jeg må ha hjelp av noen? I den situasjonen jeg sitter i dag, ja. Altså, nå har jeg fått en veldig fin jente inn i livet mitt, da, som jeg... Ja, som har klippet det, liksom. Eller ankeret ja. I livet. Ja, ja altså, jeg snakker med henne om alt. Da. Ja. Så jeg ville nok brukt henne, og jeg har jo også et nettverk som heter ALARM, bruker pårørende organisasjon, som er sånn åpnet om rus og behandling. Mm-hmm. Og er en selvhjelpsgruppe. Hvor vi prater om alt mulig. Kanskje du har noen dager du sliter, vi sitter og speiler hverandre og prater liksom om ting som omhandler det livet og bare er i aktiv rus. Da. Hva er det du kalte for ALARM? ALARM, bruker- og pårørendeorganisasjon, ja. Ja, har de noen hjemmeside og sånt? ALARM.no, eller sånt, eller? Ja. ALARM.no, A-larm.no. Hørte dere det? Dere som hører på nå da, hvis man er inne i en greie hvor man detter ut og inn av rus og sånt nå, a-larm.no, det er hjelp å få, det finnes jo mange andre organisasjoner der ute også, så ja, det. Man er jo bare et Google-søk unna, men jeg regner med at når man er langt ut på kjøret, så er Google ganske langt vekk fra hva man egentlig tenker på, kanskje. Men hva tenker du når du kommer til det å få rusbehandling? Det er en sånn ting som jeg synes er veldig spennende. Hva er det som funker? Nå prater du om ALARM, som da er en bruker og rus, for brukere og pårørende, og selvhjelpsgruppe. Jeg har en eller annen sånn der, jeg har en liten sånn feeling på at kanskje det for mennesker som sliter med rus, det å kunne prate med andre mennesker som har vært i samme situasjon, er 10.000 ganger bedre enn alle sånne offentlige tilbud. Helt klart, for meg så har det vært det. Helt klart. Det virker som dere har mye større sånn mulighet for å lykkes der i hvert fall. Ikke sant, vi har liksom, på mange av oss har gått i de samme skoene, vi vet liksom hvor ting trykker, og, ja. Så det er liksom, ja, det har vært alfa og mega for meg, altså. Men jeg er jo noen som heter LARNO, legeassistert rehabilitering. Så jeg får en sånn shot i magen en gang i uka. Hva er det shotet gjør da? Er det akkurat som metadon, eller er det noe sånn som tar bort abstinenser, eller? Altså, det jeg går på nå, det er bupromorfin, heter det. Ja. Og det legger seg på samme hinna eller samme system i hjernen som heroin gjør. Ja. Så det dekker de septronene som opiater også gjør. Så det temmer jo liksom kanskje drogsyk og sånne ting. Ja, stemmer. Men jeg merker jo ingenting til det.
Nei, så du blir ikke ruset av det liksom? Nei, det blir man ikke. Nei, og jeg merker jo ikke ingenting på det heller. Nei. Og jeg vet jo hvordan du er når du er nykter. Og det er det som er litt farlig da, at når du har det sånn som jeg har det nå, så har jeg det veldig bra, ikke sant? Men så vet jo jeg det at jeg får den jævla shotten. Og ikke sant, så er det jo en del av hjernen som tenker at jeg har ikke lyst til å ha den liksom. Men jeg merker jo ingenting tenner eller noen ting. Så, hva hadde skjedd hvis du ikke hadde fått den av? Altså hvis jeg skulle trappe den der, så måtte jeg gjort det skikkelig ordentlig. Brukt sånn, tatt det steg for steg, hver tredje måned og sånne ting. Men hvis jeg ikke hadde fått det, så hadde jeg jo fått mye abstinenser. Ja, ikke sant? Som hadde lignet på heroinabstinenser. Jeg begynte å svette, få kramper, driter tynt. Og, sånn som du ser på film, rett og slett da. Det blir jævlig dårlig. Altså. Du ligger og skjelver, og du innbiller deg ting som ikke stemmer. Og, Hvor lenge er det varer? La oss si at man er heavy på heroin, da. Altså en vanlig person på plata i Oslo, hvis han går cold turkey. Ja, cold turkey på heroin, så tar det 14 dager, 3 uker, tenker jeg. Fy faen, det er lenge, altså. Ja, men på bupromorfin så tar det jo kanskje et par måneder, kanskje. Ja, altså enda lenger, da. Ja, mye seire. Ja, så er han ikke like kraftig, men han holder på i en evighet, da. Han holder på en evighet. Hevig å komme ut av det da. Kanskje man burde ha det altså, til de som hører på nå da, som synes når vi pratet om første skudd og, sånn, så hørtes det helt romantisk ut men det der du forteller om nå med de 4 månedene eller 3-4 uker hvis det er heroin, det er jo ikke romantisk på noen måte. Absolutt ikke. Planen min er at når jeg skal gå av LAR-medikamentene så har det også en annen form for behandling som er den hette for den ene. Da kommer jeg ikke på hva den heter for noe. Men den har liksom ikke noen virkning. Nei. Alt den gjør er å lage et skjold rundt de septorene. Mm. Så hvis du hadde tatt heroin, da, så banser det bare rett av. Det setter seg ikke. Og jeg skjønner hva du mener. Mm. Litt sånn som antabus for alkoholikere. Ja, nettopp. Antabus for heroinister. Da. Ja. Sykt smart at jeg finner på noe sånt. Men antabus, er ikke det sånn at du egentlig blir jævla dårlig alkohol også? Jo. Det er jo enda verre nesten. Da får du straff hvis du dreker liksom. Ja, da blir du helt rød i trynet. Ja, Men du har jo hatt et fargerikt liv, Robert. Du har jo fortalt meg noen historier. Altså, det er som jeg sa i sted, det er jo et fuckings under at du lever. Ja, det er jo det. Jeg har kjørt jævlig hardt, vet du, og holdt på med mye rart. Ja. men oppi alt det der sånn, så har det jo vært noen morsomme historier. Det er jo morsomt å se tilbake på enkelte historier, liksom. Jeg synes jo det var jævla funny den harsklump i ræva-historien og alt sammen, men det er jo selvfølgelig alvorlig når man kommer og blir satt inn og sånn, men når du kan sitte sånn som du gjør nå, og vi kan le av det, så har man jo kommet langt skritt videre fra den prosessen her da. Man har det, men jeg må jo hele tiden være jævlig målbevisst da, jeg må alltid liksom ha i baket det, jeg er jo faktisk en junkie liksom, selv om ikke jeg bruker, så må jeg alltid tenke at... At den er der, suget kan, eller at, som vi sa i sted, da, veien fra å ha det dritbra på 100 kilo og muskler og alt, til å veie 42 kilo og være i rønnestein, eller rønnestein, det er kort vei da. Sinnssykt kort vei. Ja, du tenker på det hele tiden og har det i hodet. Ja. Altså, jeg hadde en kommunal leilighet på Nøtterøy, og det her var jo det her med mange jeg har falt nå for halvannet år siden. Ja. Og den leiligheten fikk i helvete den så ut, altså. Ja. Det lå liksom, jeg tror det lå 45-60 sprøyter liksom, rundt i leiligheten. Ja, den så helt bomba ut. Ja. Og den tar jeg opp noen ganger og kikker på de bildene da. Og kikker i den leiligheten jeg bor nå. Ja. Superkontraster, ikke sant? Det er helt jævlig hvor mørkt det blir, altså. Ja, det kan jeg se for meg. Jeg jobber jo som håndverker. Og jeg kan ikke si, akkurat som Kåre, så har jo jeg i likhet med alle andre taushetsplikt, men jeg merker jo at når jeg er hos noen som er i rusmiljø, eller har ramlet hardt ut på, så merker jeg det med hygienen i huset. Da. Altså, da snakker jeg ikke om personlig hygiene, men hus, hva skal jeg si, vedlikehold og ryddighet, det faller fort bort. Ja, det er noe av det første som forsvinner. Ja, så det er liksom, man ser jo ofte matrester på gulvet, men det er vel sånn det er når man får seg et bra skudd, så er det vel ikke akkurat å rydde opp som er første tanken. Men hva er, hvis du, jeg vet ikke hvordan er hverdagen for deg, er det sånn at du får mye mørke tanker og tanker om på en måte å gå tilbake, igjen, hvordan stopper du det, hvordan på en måte klarer du å holde det der du er i dag? Det er jo det her med de gruppene og omgås folk som er streite da, og pøse på med positive ting, gå turer, gjøre ordentlige ting som du kjenner at det her er ordentlig liksom. Altså, når jeg tenker på det livet jeg har levd liksom, så blir det liksom sånn, fy faen, jeg har det liksom så jævlig langt opp i halsen, vet du, for det har vært så jævlig gærent, vet du. Ja, det skjønner jeg.
Jeg har sånne høl inn I lysken, liksom. Mm. Akkurat som skuddhøl, da. Ja, ja. Ja, på grunn av at ja, det jo skuddhøl, egentlig. Også. Men, det jævlig, vet du. Mm. Men ja, for du satt, når du var avhengig, da, så satt jo, du begynner, man begynner vel å sette kanskje i armene, det lett. Ja, begynner I armene, så forsvinner blodårene, ikke sant? Så man ja. Begynner å lete etter nye, ikke sant? Så da til slutt så ender det opp I lysken, ikke sant? Du har ja. Brukt opp beina, og du har brukt opp alt som ikke sant? Absester og drit og møkk popper ut overalt. Ja. Mm. Jeg har til og med brukt opp lyskene, liksom. Ja. Det jo helt, det helt sykt. Ja, hva som skjer med året, skjønner han at her blir jeg poppet med jevne mellomrom, så den gjemmer han seg, liksom. Sånn som den heroin du har I Norge, det jo brun heroin, det jo egentlig røykeheroin. Egentlig skal du røyke den grønne brun heroin, skal du bruke på sølvpapir. Ja, det visste jeg ikke engang, jeg helt noob, jeg på sånt. ja, godt det. Godt det, ja. Og for å få løst ut det, da, når man skal skyte det, så bruker man noe som heter askobinsyre eller sitron, da, ja. For å koke det. Ja, det det. Når de, jeg ser jo på filmer og sånn, jeg har kun erfaring fra filmer, mm. så jeg høres jo litt dumt her, men vi alle har jo sett en film hvor de bruker en skje med en eller annen væske og noe pulver, og så fyrer de det opp, og så suger de det inn I en pumpe med kanyl, og så setter de det. Det prosedyret, liksom? Ja, det blir liksom ikke akkurat sånn på film heller, for det som regel løsningen hvit. Mm. Som jeg sier, så en heroin her I Norge, den jo brun, det jo egentlig røykeheroin. Ja, så I andre land da, den ordentlige heroin du egentlig skal Den egentlig hvit. Ja, for jeg så en film her om dagen, hvor jeg og kona diskuterte at da røyka det med noe som var hvitt. Det synes jeg var litt rart, da, for jeg trodde den røykeheroin var brun, liksom. Mm. Mm. Så vi fant aldri helt ut hva det var, for det vel ikke sånn særlig smart å røyke kokain, for eksempel. Man gjør det jo, man ja. Beiser kokain, som blir på en måte nesten litt sånn crack, liksom. Ja, man bruker basic soda, og så... det noe salmiak og greier og sånt? Ja, det bruker man også for å krystallisere det, da. Stemmer det? Så når du kommer inn I en kåk, hvis det lukter salmiak og... Det en baserom, vet du. Ja, altså det crack cocaine, liksom. Ja. Salmiaklukta, da, den ikke bra. Men har du testet det også, eller? Ja, jeg har vel testet alt, tror jeg. Ja. Ja. Hvordan det, hvis du skal sammenligne det med heroin, da? Altså, for meg, det blir, sant, når du røyker crack, eller når du røyker kokain, så blir du, jeg ble jo veldig slø først. Ja. Men så ble jeg jo jævlig kokke etterpå. Ok. Ja, og jeg ikke så jævlig, så jeg ikke en sånn kokke fyr. Nei. Så jeg liker heller å bli bedøvd. Ja, enn å bli høy på seg selv. Ja, ja. Meg på for amfetamin for eksempel, liksom, det jo kaos. Ja, det, ja. Ja, det teipruller og ledninger og sokker og dritt og møkk overalt. Det bare stuk. Ja, for da begynner du å kjøte kabler og sånt, du da, eller? Ja, så blir jeg helt paranoid og gærne hul, liksom. Jeg husker jo huden jeg var gift med. Da satt jeg inne I leiligheten hennes, og jeg synes jeg så snut overalt, vet du. Jeg har vært våken I en uke, halvannen. Ikke spist eller noen ting, ikke sant? Så sier jeg til henne, se over fotballbanen der, så det kokker jeg snutt der ute. Nei, Robert, du har ikke sovet, liksom. Mm. Fy faen. Så sier jeg at jeg kan gå ut. Og så går jeg ut over fotballbanen da, oppe Eik, og så innbiller jeg meg I hodet mitt, for jeg jo så jævlig ruset at jeg samarbeider med politiet. Fy faen. Så når hun kom tilbake igjen, så loste jeg henne ute, vet du. Vi slipper ikke inn igjen. Samler, ja. Det ikke sammen med folk som samarbeider med politiet, og hun stod og grein på ut, så jeg vet, slipp meg igjen. Stakkars jent, altså. Ja, men det med amfetamin virker som det veldig vanlig, altså et av de vanligste dopa som folk avhengig av. Da. Mm. Det var jo liksom min vei. Jeg testet jo heroin, da jeg begynte jo på amfetamin, ikke sant? Ja. Jeg synes jo det var kjempegøy, og hjernen min tålte det liksom, en periode. Men det var jo min vei inn, det var liksom fra alkohol, hasj, piller, amfetamin, heroin. Ja. Mm. Så var det liksom kjørt. Men det som så sykt, for du nevnte jo da at du hadde MBD-diagnosen som barn, eller ADHD, da, som det heter I dag, for at amfetamin jo en medisin som egentlig lagd, altså den jo ikke lagd for det, men den blir veldig ofte brukt for å helbrede ADHD. Mm. Når du tok amfetamin da, ble du roligere da? Jeg ble ikke det, vet du. Jeg ble speeda, og det liksom det mange som utdannet som psykologer og psykiater og sånn, mener at jeg kanskje ikke har denne her diagnosen, men det var på grunn av miljøet jeg levde I da, som gjorde at jeg ble så jævlig stresset, ikke sant, og var der hele tiden. Ja, for da, når du sier det sånn, så det ikke sikkert du egentlig hadde den diagnosen. Nei. For hvis du har ADHD, sånn skikkelig heavy, og du får amfetamin, så blir du rolig. Ja, I stedet, for at jeg vet at folk jeg kjenner går på amfetamin som en medisin, og blir helt klare, rolig og fine, og mens når de ikke får amfetamin, så de stressa. Mm. Mens sånn som meg og Kåre, og sånn, som på en måte ikke har den ADHD-diagnosen, vi blir jo hadde jo blitt grisespida av amfetamin, mest sannsynlig. Mm. Og det ble jeg også, vet du. Ja, jeg ble spida det. Når jeg tok dem, liksom, jeg var liten, så lå jeg liksom og lå I senga, jeg fikk ikke sove, ikke sant? Det var et helvete, så jeg la det som jeg spiste dem da.
For jeg ble bare speedet. Ja. Det er ganske sjukt egentlig. Altså, det er vel litt sånn som tar bort matlyst ganske kjapt. Og, ja, ja. Og så den nede, jeg husker jeg prøvde det noen ganger når jeg var kid, jeg også. Det er sjukt egentlig at man gjør sånn på, i enkelte harde miljøer, så bare, eller i oppvekstmiljøer rundt omkring i Norge, så er det små barn som tar amfetamin. Jeg var en kid, jeg også. Kanskje 13-14 år, 14 år kanskje. Sjukt egentlig at man gjorde det, lå våken hele natta med fullstendig noia for å bli catcha da. Hvor mye noia har du hatt du, Robert? Jævlig mye noia. Fy faen, jeg har hatt så mye noia. Det er jo nesten det verste med dop, og jeg har jo ikke tatt så jævla mye egentlig, men det eneste jeg husker fra min sånn dopperiode som tenåring, er at jeg hadde egentlig noia, eller fullstendig paranoia omtrent døgnet rundt, og jeg var ikke så redd for snuten, jeg var redd for fatteren. Så det funket ikke veldig bra på meg, og jeg kan ikke anbefale det for noen, men det blir jo noen juicy stories ut av det da. Ja, det er jo, altså, det er jo litt, nesten litt tragisk å sitte og le av sånt nå, men du nevnte i sted på vei nedover hit, Robert, så nevnte du noe om noe postbiler og sånne ting. Ja, det hadde en sånn der gulltransportaktig greier i Tønsberg for halvår år siden. For øvrig så ble jeg jo tatt for det. Det er jo ikke så rart. Jeg var jo full av... Vi hadde et spannet postbil i Tønsberg som kom og leverte gullpakker til de forskjellige gullsmedene som lå liksom i gågata. Jeg tror det var 3-4 gullbutikker eller noe. Ja. Og de leverte gull Anna hver fredag, eller hver 14. eller hver tredje uke eller noe. Og den skulle jeg ta da. Og jeg poppet jo en del dop da, og kappet inn på en 25 rivotril. Det er jo voksent det. Er det en som er normal dose? Nei, det er ikke normal dose. Nei, jeg tenker på sånn vanlige folk når de skal legge... Nei, når de skal... For Rivotril er nervetabletter, er det det? Jo, jeg tror det er egentlig laget for noe sånn... hva heter det? Når du får sånn anfall og sånn. Epilepsi? Epilepsi, ja, sin, tror jeg. Så da tar man en når man får anfall. Ja, noe sånt. Ja, og så tok du 25 ganger høyere. Ja, jeg har alltid poppet inn på jævlig mye. Liksom. Et 100 glass kunne gå på to dager, liksom. Fy faen. Det er trygt. Ja. Men jeg tok ikke den gulltransporten, og jeg trodde det var usynlig. Åja, det var det ikke. Nei, jeg var ikke det. Det er jo jævlig kjekt hvis du skal ta en gulltransport og være usynlig, liksom. Fy faen, det var jævlig dumt. Men jeg gikk tilbake den bilen 3 ganger. Ja. Liksom at jeg skulle jo holdt med en gang. Og så hadde jeg jo Kongsberg-knekken fra før, ikke sant? Det knærna mine gikk jo sånn... Ja, du fikk den narkoknekken, da. Ja, du kan tenke deg med alle de gullpakkene i tillegg, og sånn det så ut oppover gågata når jeg skulle løpe. Du løp av gårde med gullpakkene? Hvor mye gull er vi snakker av? Fikk du vite det noen gang? Jo, jeg fikk en erstatningsgrad på 240 000 eller noe. Ja. Så det var jo litt gull. Og det er dems innpris, kanskje, da? Helt sikkert, jeg vet ikke faen det. Men, sikkert noen god mengde gull, da. Da ringte jeg til mora mi da, mamma, nå må du komme og hente masse gull. Jeg kom igjen en gang, gutten min. Ja, for da var jeg med. Jeg tror nesten jeg hadde hentet deg selv, hvis du hadde sagt du hadde gull. Men hvis du skal, når du ser tilbake på ditt liv, har du noen historier sånn, som du kommer på, som du selv ler litt av, liksom? Som er litt far out? Så det er jævlig drøt. Jeg rømte jo fra SM. Og det er jo jævlig far out, og det kan jeg jo liksom sitte og le av, for jeg har jo liksom, jeg har et sånt area da. Jeg tok jo pulsåret mitt på SEM, jeg fikk igjen nesten 270 000 eller noe. Og da hadde jeg sittet på SEM i 10 måneder, og lurt på hvordan i helvete jeg skulle rømme derfra, liksom. Og da fant jeg at hvis jeg tar kaffetrakteren, og så tar jeg pulsåret mitt, så må jeg jo ut herfra. Og det gjorde jeg da. Så da jeg kutta, så spriket armen min så jævlig. Jeg tok en sene om noe dritt om øk også. Og så tenkte jeg, drar til en gang til. Så jeg bare dro til alt jeg kunne da. Og så begynte du ikke å blø med en gang, vet du. Så jeg liksom, faen, hvorfor skal jeg ikke blø? Og plutselig så begynte du da bare å pumpe ut da. Og jeg ble jo dritstresset. Jeg tenkte, nå kommer jeg jo til dæve her inne. Ikke sant? Da får jeg ikke rømt til, jeg kommer til dæve. Så jeg hang jo på den callingen da, sa at jeg hadde kutta pulsåret. Og han kontaktbetjenten min var faktisk på jobb da. Kan jeg si hva han heter da? Jakob? Nei, du kan prate så mye om det. Nei, han besvimte i hvert fall. Han syntes det var for shady. Men da ble jeg kjørt på legevakta, så på legevakta så sier jeg jo ingenting. Da sier han legen at, er du suicidal? Det var jeg jo ikke, jeg var bare rømningssyk. Så jeg ble lagt inn på psykiatrisk da. Og da stelte jeg meg bare i gangen der, og så... For da var det noen som fikk lov til å gå ut. Jeg fikk jo ikke lov til å gå ut. Nei, det skjønner jeg. Så når døra åpnet seg, så bare klappet jeg ned en person som åpnet døra, for jeg skulle rømme. Ja. Og så praia jeg en taxi
rett ved sykehuset, midt I gata, nesten som du ser på film. Ja. Bare bråstoppen, så sa jeg bare Nøtterøy Sparebank. Så kom jeg til Nøtterøy Sparebank, så tok jeg ut 50 000 eller noe. Så hadde jeg et res på halvannen uke rundt I Oslo, kjøpte noen våpen. Ja. Og så kjøpte jeg en del knark, 20 gram heroin og 15-20 gram hasj. Så brukte jeg jo litt av det, og så var jeg veldig, veldig ruset, så satt jeg på en bussholdeplass på Husvik, og dro opp de her våpene, og var helt koksa, da hadde jeg 20 gram heroin I ræva, altså 10 gram hasj. Ja, som du hadde dyttet I mannesjefen? Dyttet rett I ræva. Ja. Det var jo ikke så vanskelig da, for da hadde jeg dyttet en del ting I ræva, ikke sant? Men jeg ble jo tatt av bevepnet politiet der ute, på grunn av de våpene da. Ja, ja det jo naturlig det. Men da gjorde det liksom ingenting for meg å bli fengslet igjen, for da hadde jeg en del knark, så jeg var liksom bare, det har jeg jo I ræva. Ja. Men jeg våkna en glattcella på Tønsberg politistasjon dagen etterpå, så var jeg jo jævlig hol da, ikke sant? På den heroinen. Mm. Og da hadde vi fått opp sånne kameraer da, I cellene der, sånne runde kameraer. I stedet for å gå og kikke liksom sånn hver halvtime, så kikket han bare på kamera. Så jeg stilte meg helt inn at døra da, så dreite jeg ut det greiene her da. Og så sniffet jeg meg et halvt gram heroin eller noe. Og, men jeg røyker den jævla kondomen nå, som alt dop var I. Og så ville jeg jo ikke kaste det I dass liksom, jeg var heroin, så kaster jeg ikke 20 gram heroin I dass, ikke sant? Så jeg puttet det I lomma da. Så skulle jeg da I avhør da, på grunn av at jeg hadde rømt fra SEM og sånne ting, pluss de her våpen og sånne ting da, så spør jeg om å få ta en røyk da, på vei opp I avhøret. Oppi der så lå det jo, I effekten min der, så lå det jo en hel pakke med kondomer. Så jeg fikk jo pakka den skitten her igjen da, og tatt den på SEM. og det greiene her var jo en helt sånn, det var en, de to ukene der var jo helt ville. Og det var faktisk den dommen som mora mi døpet. Så da kom jeg tilbake til SEM da var jeg der kanskje I to uker og ruset meg hardt på den heroinen, jeg satt jeg bare inn på cella og koksa så fikk jeg da beskjed om at moren min var død da fy faen. Og det egentlig en sånn historie som så jævlig tragisk som jeg ler av hvor vilt det kan bli og hvor syk du kan bli I hodet når du kapper av deg pulsåret for å komme ut I frihet på grunn av at du har 270 000 på kontoen og... ja, ikke sant, du vil jo bruke og kose deg og... ja, ja Men armen, hvordan gikk det med den til slutt da? Jo, de sydde, jeg ble lagt på operasjonsbordet. Ja. Så de sydde jo igjen hele armen min da. Jeg ser jo et monsterar der på venstre armen din da. Ja, fy faen. Det helt sykt. Men funker den som man skal I dag? Funker helt fint. Ja. Det helt utrolig at kroppen min egentlig, det må jo være jævlig sterk, for jeg har jo puttet meg helt sinnssykt mye greier. Ja, jeg må jo si det. Du jo røddig dude også. Du jo sikkert større enn meg der du sitter nå. Altså, det jo egentlig sykt hvordan kroppen kan bare bygge seg på igjen. Og... helt utrolig. Ja. Og hjernen, at det ikke så flagret I hodet. Det, sånn, det har jo veldig mange venner som selv om de blir nyktere, da, så har de ekstreme drag da, over det gamle livet. Ja, en ting jeg alltid har lurt på, da, for når jeg ser mange mennesker da, som har hatt en skikkelig hard fortid før, så det mange som prater jævla slow og sånn, men jeg finner ut I etterkant at det jo ofte legemedisiner som gjør det. Så jeg tror at hvis du tar, la oss si en person da, som la oss si at du tar en dude I Tønsberg, en random dude som prater slow, som nykter da. Hvis du hadde sleppet han på nøde I et år, og han hadde overlevd, så kan det hende at han hadde pratet ganske normalt, for at mange av de som prater slow, det jo legemedikamenter som kanskje nervepiller og sånne B-preparater, som gjør at den slow, så når du tenker at shit, altså han kompisen min, han ordentlig preget, det kan hende at det legemedisinene fra legen hans som skal gjøre at han har det bra, som gjør at han så slow. Altså jeg har tenkt på det med, jeg har en kompis som litt sånn, og de gangene han faller ut på, han glemmer å dra til legen, så han helt normal. Helt han får seg noe ordentlig dop igjen. Da, da ute og kjører igjen? Ja, da selvfølgelig veien ned. Så jeg tenker sånn, legeverket her til lands også, vel sikkert ansvarlige for at mange folk ruser seg på legemidler. Da. Det vet vi jo noe om, altså det jo mange som har ryket den veien. Ja, masse folk. Jeg tror mange av de man treffer da, som man vet har vært på for eksempel heroin før, og så treffer man dem på bussholdeplassen, og så sier de at ja, jeg kommer meg ut og sånn, og så tenker man, men faen, det høres ikke sånn ut på deg. Men det jo på grunn av legen din gir deg noe heavy shit, som sikkert mange leger har jo ikke like peiling. Men du har jo også, jeg tipper at du har vel mistet veldig mange mennesker rundt deg opp igjennom, altså kompiser fra miljøet og sånne ting. Ja, ja, helt vilt. Jeg har ikke telling på den gang, hvor mange jeg mistet. Det helt sykt. Men okay. Bare på et år så tror jeg det gikk 14 stykker eller noe.
Men underveis med at du, når sånne ting skjer, det aldri en tanke som sier at det, det der kan skje meg? Jo, jo. Men når du lever så jævlig hardt som jeg har gjort, da, mm. så nesten det et ønske mange ganger, vet du. Mm. At jeg kan ikke bare sette det skuddet her, og så slippe nå, liksom, ikke våkne igjen når jeg tar det skuddet, liksom. Så det blir veldig sånn, det blir så mørk i huet, da, at du driter i det. Mm. Så det greit nok hvis jeg kan slippe. Det her det siste skuddet, så det helt greit. Hvor nære har du vært på å dæve selv, da? Mange ganger. Jeg tror kanskje jeg har en, jeg burde vel i hvert fall ha over 20 registrerte overdoser. I hvert fall. Det for mye, altså. Ja, sykt. Har du noe sånn der, har du vært ute og kjørt med bil og sånn, og fullt ruset og holdt på å dæve der også, eller er det mest overdose? Etter at jeg falt ut, etter jeg jobbet for deg, Kåre, mm. så ble det jo jævlig mørkt for meg, ikke sant? Da hadde jeg liksom plutselig separert, alt gikk til helvete. Mm. Og tenkte at, ok, nå kan alt bare gå til helvete også, liksom. Mm. Så var det en bil som sto på Pizzerimi i Tønsberg, mm. hvor det var en dame som hadde kjøpt seg en ganske ny sprek Toyota, mm. og bare inne og kjøpte røyk da, ikke sant, og lot bilen stå og gå på utsida. Mm. Den gikk jeg forbi, og den bilen sto ikke der lenge, ikke sant. Nei. og det endte jo opp med en vild politijakt på Semselinja, mm. hvor jeg krasjet inn i en sinnssykt svær trailer, ja. Med bilen full av knark og pass og drit og møkk da. Ja. Da ble jeg også varetektsfengsel igjen. Og det den siste dommen. Da fikk jeg et halvt år for eller noe, og etter det så begynte jeg, da våkne, da... Ja, da klart kom du deg gjennom den soningen, og så kom du ut av det med huet, skrudde riktig på, om andre år. Hvis jeg tenker på alle de gangene jeg har vært så nærme å dø, så blir jeg jo jævlig nervøs også. Ja. For at det er, liksom, det er jo så sinnssykt nærme. Jeg har jo, ikke sant, jeg har jo fått så mye motgift og dritt i kroppen, og ikke sant, jeg har jo fått en sprøyter i et hjerte. Ja. Adrenalin og sånn da. Ja, ja, alt mulig, ja. Ikke sant? Har du tenkt på at det kanskje er meningen at du skal være her? Ja, det må jo være det. Kanskje den historien mm. din trenger å høres? Mm. Men det er liksom, det er mange som meg der ute, vet du. Mm. Det gjør meg jævlig trist. Har vi noe tall på mange som er avhengig av narkotika, sånn heavy i Norge? Snakker vi 1000, 2000, 10.000, 20.000? Vi er jo ansett som Europas narkovedstad, eller omtalt som det. Det er helt sikkert... Det er tusenvis, tenker jeg. Ja, i hvert fall. Men sikkert store mørketall i forhold til hva vi har oversikt over. Da. Garantert. Så det er sikkert folk som hører på podcasten også, som er i det da. Mm. Men du sier sånn som nå at når du tenker på hvor mange ganger du har vært nære på å dø, så blir du nervøs. Mm. Men mens det står på, så er det liksom, da er det helt omvendt. Det er helt omvendt. Mm. Da bryr jeg meg ikke det helt tatt. Ikke sant? Når du går ned fra nesten 100 kilo til 42 kilo. Mm. Så jeg i hvert fall, jeg var veldig der, at jeg hadde liksom et ønske om at det skulle være annerledes. Mm. Men nå hadde jeg falt så jævlig enn at jeg ga faen. Ja. Det spilte ikke noen rolle for meg, liksom. Jeg kunne godt dø i dag, det var helt fint. Ja. Jeg husker jo jævlig godt, for du var jo sånn som du er nå da, når du jobbet for meg. Mm. Og jeg husker jo bare på den korte tida, fra når jeg skjønte det var noe gærent. Mm. Jeg husker jeg gikk og håpet på at faen, det her, ikke la det stemme, liksom. Mm. Jeg nekta jo til deg jo, du spørte meg jo, ikke sant? Jeg gjorde det midt i trynet, ikke sant? Mm. Det var jo det jævligste var jo å se kompisen min forsvinne foran øya på meg, liksom. Mm. Det husker jeg blir jævlig sånn, jeg synes det er vanskelig å prate om det faktisk, for det var jævlig vondt. Og det er jo sånne ting man tenker på i begynnelsen, som bygger seg på at nå har jeg sviktet mange, nå er det mange som har blitt lei seg, ikke sant? Folk har sagt at nå kommer det til å gå bra, nå har jeg styring på alt, liksom, og så går det til helvete da, og da blir det blir så mørkt for deg. Og du tenker bare, nei, vet du hva, jeg er en failure, jeg kjører på. Ja. Det er jævlig rart å høre deg si det, for det var liksom ikke mine tanker egentlig. Ja, jeg var aldri sur på deg for det. Jeg var jævlig lei meg sur fordi jeg mistet kompisen min. Mm. Og det var liksom sånn, jeg håpet bare du skulle si noen ting liksom. Det var liksom greia for min del, for da tenkte jeg at okay, vi kunne i hvert fall på en eller annen måte prøvd å få hjelpere da. Mm. Det er det som er så vanskelig for mange av oss, er det å be om hjelp da, og si at vet du hva, nå går det til helvete, for du kjenner det på deg at det går til helvete, vet du. Så det er jævlig vanskelig å be om hjelp, men det er det som funker da. Mm. Ja, man må jo, hvis man ikke ber om hjelp, og så er det vanskelig for folk, selv om de ser det, mm. så er det vanskelig å hjelpe noen som ikke egentlig vil ha hjelp også. Nei, man må kanskje ville det. Ja. Ja.
Men jeg vet ikke, når man ramler så hardt ut på, så vil man vel kanskje ikke ha hjelp. Det er så vanskelig for meg å sette meg inn, mm. for jeg har aldri vært i de skoene da. Men jeg tenker på da, når du midt i det da, før du liksom kommer deg inn på rehaben da, så det nesten så du bare, man bare vil deva antageligvis da. Mm. Ja, altså, de gangene jeg kommer inn på rehab, da, og jeg har kommet inn på detox eller noe sånt, så har jeg da vært så nedkjørt da. Vært helt nede, at jeg liksom er nå, kommer jeg jo ikke lenger ned. Nå er det enten små stikringer gå, eller så må jeg bli lagt inn. Ja. Og da er det nesten sånn at jeg blir bært inn, liksom. Men hva er det, altså sånn, jeg vet jo det finnes sånn furuli, eller det finnes jo mange forskjellige sånne steder man havner opp, hvis man har familie som tvangsinnlegger der, eller noe sånt. Men hvordan, hva er det de gjør ved et sånt opphold? Da kommer man inn, man får en seng, eller blir du strapp? Bate senga, eller hvordan, skjønner du hva jeg mener? Nei, det, kom, liksom, det er jo som å komme inn på en helt vanlig sykehusavdeling på en måte, bare det ser jo ikke sånn ut. Og så har du da forskjellige oppholdsrom og sånne ting, liksom. Ja. Og nå, før så hadde du noe som heter Blåkorsklinikken i byen, da var det sånn cold turkey shit, liksom. Ja. Du kunne få et lavendelbad og klappe skuldre, og så måtte du bare inn på rommet og svette og kramper. Men nå så trapper de deg ned på morfin og alt som er, ikke sant? Nervetabletter og alt mulig, sånn at du skal kunne lande ordentlig, da. Det er lettere nå enn det var kanskje før. Ja, du får mer hjelp nå, faktisk, så gjør det det. Men det som er så jævlig synd, synes jeg, da, det er jo at en detox i dag varer jo kanskje knappe 3 uker. Og det å bli clean og få liksom huet på plass på 3 uker, det går ikke, ikke sant? Du er så flagret, og så skal du da ut på gata igjen, og du har kanskje fått spist opp 4-5-6 kilo. Ja. Og så skal du ut på gata igjen, og du har liksom bare de gamle kompisene. Ja. Du har kanskje rusteam og de som vil hjelpe deg, da, men ikke sant? Du sitter kanskje i sofaen den første tida, liksom, og nei, nå skal jeg klare meg. Mm. Og så sitter du der ensom og føler deg liksom dritt igjen. Da. Så er det liksom å gå til den gamle gjengen igjen. Da. Altså det å bytte nettverk, kanskje som er nøkkel når du kommer ut, eller? Ja, det tar jævlig lang tid. Da. Du kan jo tenke deg det at for en småbarnsfamilie da, som har små barn, så går det kanskje... bruker kanskje et par år på å få bygget seg opp et nettverk. Mm. Ja. De som er bikkjer eller en valp, ikke sant? De kan jo gå på sånne hunder, ikke sant? Det går litt kjappere. Ja. Så det som var redningen for meg egentlig, det var jo å komme inn i en sånn selvhjelpsgruppe. Mm. Og det var jo etter en langtidsbehandling, jeg ble kjent med den organisasjonen som jeg brenner for. Da. Ja. Ja. Det jeg kan se for meg er litt vanskelig, da, sånn som alle som for eksempel gjør en flytting, da, og da snakker jeg en flytting rent geografisk, da må man jo ofte bygge opp et nytt nettverk, da, og det er jo mange av oss gjort, og det er jo mange av oss som ikke får til det så godt, eller? Mm. Og det ender jo alltid opp med at man blir deprimert hvis man ikke har et nettverk rundt seg. Men når du er rusavhengig, og man ser kanskje preget ut, så er det jo enda vanskeligere for eksempel å bli med den lokale sjakkgruppa til Nord-Trøndelag sjakk og brettspillgruppa, liksom. Altså, du skjønner, jeg mener, du passer ikke inn der bestandig da, så at når man kommer inn, så er det kanskje fort å bli fryst ut. Så det må jo være en jævlig utfordring som eks-narkoman, på en måte, å komme inn i et eller annet miljø. Så da må jo sånne grupper med mennesker som har kommet seg ut være perfekt, da, for da er det jo ingen som dømmer deg, mens når du kommer inn i lokale sjakkklubben til Nord-Trøndelag, sjakk og brett, liksom, så er da er du med en gang så ser folk stygt på deg, og så tenker du kanskje til andre sjakktreninger, vet du hva? Og så sitter man kanskje med mye skam og sånn, og så føler man seg som en outsider da. Mye mer enn kanskje hva du ville gjort. Mm. Men jeg har liksom en erfaring at folk er egentlig, jeg har møtt jævlig mye kule, streite folk da, i gåsøgne. Og jeg har liksom bare vært åpen jeg, om fortemmen liksom, sånn der, det er meg liksom. Jeg tror det er dritsmart det. Hvordan føler reaksjonen er? Folk blir jævlig nysgjerrige, ikke sant? Og spørre og grave litt, og jeg svarer dem bare rett ut. Jeg føler at jeg møter mye kule folk. Ja. Du har jo også et utseende, hvis man bare ser på deg sånn rent visuelt, så har du jo masse tatueringer på jævla fete steder, da, som jeg er jo også heavy nedtatuert, men jeg har ikke tørt å ta det så langt, så jeg ser du har på øyelokka, for eksempel. Ja, jeg har ikke bare det, jeg har på kukku også. Oh, ja, såpass, jeg vet ikke om jeg vil ha lyst til å se det, men det høres jo veldig vondt ut da. Jeg får høre historien bak det. Ja, hvordan er det du? Det var et veddemål, det var den kjipeste hundrelappen jeg har tapt, for å si det sånn. Det var hundrings det var, ja. Ja, det var snakket om en hundrings, og da var det da å tatuere kukken, da, utsida. Så selve huet, liksom? Ja, jeg har tatuert både selve kukken og 2 øyre og en smil min på kukkehuet. Ja, du har gjort, det har jeg alltid drømt om, alt jeg har på å se. Så du har en slange, da, med andre ord. Ja, ja. Smilende slange. Happy dick, kaller jeg den bare.
Det er det sykeste jeg har hørt da. Så hver gang jeg på morgenen står og pisser, så står han bare og smiler til meg. Ja. Det er helt sykt. Aldri morgensur. Var det vondt? Så du ja, har... Var det. Så bare for å se det for meg, altså huet da har to øyer ved siden. Nesa, er det hullet du tisser i? Og så det blir, jeg tegner egentlig hvis jeg ser på at jeg har kukken i hånda, så tok jeg bare tatueringsmaskinen. Tatuerte to øyer der, og så smiler munnen den veien der. Ja, så han har øyne, nese og munnen da. Ja, det ser nesten ut som en smilende slange. Ja, det hørte så jævla funnet ut. Ja, men det var ikke digg, eller? Nei, jeg poppet inn på en Viagra først, for jeg tenkte kanskje det hjelper. Ja, det tror jeg ikke hjelper. Nei, Viagra funket ikke det helt, altså, for å si det sånn. Men jenten er vel jævlig fornøyd når den smiler til deg, men det vil jeg tro. Altså, den har blitt jævlig slitt nå, da. Så, du har brukt den litt. Men på utsida så smiler den hele tiden. Ja. Så, ja. Ja, det hørte sykt ut da. Ja, men det er jo, men øyelokka, hva var vondest da, pikken eller øyelokka? Nei, helt klart kukken. Ja, øyelokka er ikke så gærent, eller? Ja, jo, det er bare et helvete, det var på grunn av, du blir blunket, vet du, for at ikke sånn, tårene renner. Og, jeg skjønner ikke hvordan man får til å ikke blunke deg. Nei, det var en utfordring. Hva er det som står på dem da? Det står N-A. Fy faen, ja, hva er det det står for? Åh, kan du lure? Ja, du trenger ikke å si det hvis du... Men det, jeg ble drit med kjære. Not available. Nei, jeg var gjetter. Ja. Nei, det er ganske magisk plassering, øyelokka. Men når du da, må du liksom holde øyelokket ditt nede for at han skal kunne tatuere det? Nei, han holdt ikke. Jeg måtte bare ligge sånn som det her da. Ja. Så er det bare det jeg tenker på, ikke blunke, men så er det en sånn der liten sadist i meg også, da, som tenker, hvis jeg blunker nå, hva skjer da? Liksom? Ja. Men jeg gjorde heldigvis ikke det da. Det er ekstremt tatuering, Skar. Det verste du kan gjøre må vel være å åpne øyet. Ja, det var det jeg tenkte på, sånn heldig blir det hvis nå det treffer øyet, liksom. Ja, det blir svart. Ja, du har jo de som tatuerer øyet blå. Ja, det er... Ja, jeg har sett det. Det ser ikke bra ut. Jeg vil si at det er litt farlig for synet, faktisk. Jeg fikk en gang en blåveis i en MMA-kamp som gjorde at alt det hvite på øynene ble veldig svart / rødt. Her så jeg som en sånn slem karakter i en actionfilm. Det var egentlig ganske fett. Men det var ikke noe digg. Men sånn til folk der ute som på en måte altså, kanskje sliter med heftig narkorus eller alkoholrus, sliter med spilleproblemer, altså det er jo avhengigheter i alle slag. Mm. Er det noen gode tips de kan få for å på en måte begynne å få bukt med det liksom? Jeg tror du må finne deg en interesse da. Altså, først må du ha et ønske om at har du lyst til å leve med knarker, har du lyst til å leve uten knarker, eller du har nødt til å finne ut hva du vil da. Så må du egentlig bare gå på det. Og så tror jeg det er viktig også å skaffe seg et godt nettverk. Sunne folk rundt deg, liksom. Om det er turistforening, ikke sant? Begynn med et eller annet som er bra for deg, liksom. Ja. Og det kjenner man jo, ikke sant? Er det bra for meg å sitte og knekke en six-pack, liksom, om dagen? For det er bedre enn å putte i seg et gram heroin. Mm. Det er kanskje ikke det. Nei, det er ikke det, altså. Så det er liksom det å bestemme seg for at du har hypp og blir nykter, det er jo det første. Så finne sunne interesser. Hva er det du driver med om dagen, sånn av ting og tang nå, for å slå hjert for litt i? Så nå er det ikke så innmari lenge siden jeg kom ut av behandling nå siste gangen. Nå er det liksom, men, kanskje 4-5 måneder siden, eller noe, kanskje ikke det heller. Ja. Så jeg har jo gått inn, nå har det vært det her jævla korona-greiene og sånt, men jeg har jo deltatt i grupper, og så går jeg da til samtaler og sånne ting. Men jeg har jo ikke fått meg noe jobb enda. Nå er jeg også trygda. Når jeg jobbet for deg for øvrig, så sa jeg jo fra meg trygden, for jeg tjente jævlig bra penger hos deg. Alt for mye penger. Kåre sin skyld. Ja. Ja. Nei, altså, du må finne en interesse som du brenner for, og gjøre noe som er sunt for hodet ditt, liksom, og du kjenner at det her er bra, liksom, og så er det samme om det er menigheten på hjørnet, eller om det er sjakklubb, eller hva faen det er, eller et eller annet som er bra for deg. Ja. Så må du bare være en jævlig nazist med deg selv, da. Ja, det høres jo som gode tips det der, da. Men det er ikke så lett bestandig å finne noe som får, hva skal jeg si, at man får en sånn passion i noe. Det er, altså, å gå tur i skogen er gøy og sånn det, men du skjønner hva jeg mener. Det er ikke når man har opplevd sånne høye highs og lave lows, som det man gjør når man har vært i biljakter og har hatt dop i rumpa og unngått politi og politijakter og alt sånn, så blir jo den DNT-turen i skogen for å finne postboksen på Musekollen på 300 meter, den blir jo ikke like fet, hvis du skjønner hva jeg mener. Sikkert for mange så er det sånn at de trenger å få litt sånn adrenalinkick og sånne ting, men for meg, jeg har hatt nok av det. Jeg har hatt absolutt nok adrenalinkick, så for meg så er det veldig deilig å være rolig, slappe av,
Jeg koser meg liksom med det da. Jeg kan godt sitte og se på TV i to timer. Jeg kan, ja, alt mulig. Og nå har jeg fått en veldig hyggelig jente i livet mitt også, så vi finner jo på veldig mye koselige ting, går turer, sitter og prater. Så du føler ikke at du må på en måte hoppe i fallskjerm for å... Nei, jeg trenger ikke det, altså jeg har gjort nok. Ja. Jeg har fått... fylt baggen min. Ja, jeg skjønner om du har fått dosa det bokstavlig talt. Bucketlisten er på en måte hyppet, for å si det sånn. Men det å ha noe å gjøre i hverdagen, vil jeg tippe er viktig. Altså, kanskje det er en jobb, er vel kanskje noe som er viktig. Ja, ja. Det er litt med den, der, den ene sponsoren vi har, Vertifix. Ja, stemmer. Og jeg husker det når du jobbet for meg, og du lærte å montere varmepumper på 1, 2, 3. Og det er det råeste. Jeg har aldri hatt noen som har jobbet for meg som har fått så jævlig mye skryt som det Robert fikk. Jeg hadde jo til og med en gammel dame som ringte meg og lurte på om ikke jeg kunne få Robert sendt hjem til henne for å hjelpe oss å stille inn TV-en, for han var så veldig hyggelig. Ja, men det er jo... Nei, men du hadde en vanvittig... og det tror jeg kanskje er litt av det som gjør at de også kan satse på det, for det jeg ser det er at når folk som har skjeia ut tidligere får tillit, du gjorde jo faen meg alt for oss å gjøre ting bra. Ja, det må jeg bare si, du var jo jævlig dyktig. Og selv når du skjeia ut, jeg husker jeg fikk jo en telefon til en dame som lurte på om han der monitoren min var helt i orden. Jeg somnet i stegene mitt, langt opp i stegene. Jeg var her for, nei, han svinsa litt rundt her, han var liksom så jækla rar, skjønner du. Men du var jo selv da, altså alle de varmepumpene står jo og går den dag i dag. Altså det er gjort skikkelig liksom. Ja, men jeg lærte deg om proffet. Ja, ja, ja. Når du kan skikkelig montere, da gjør det ikke noe om du er litt fjern på heroin, men... Men jeg tenker liksom det at når mennesker som da har hatt et sånt liv, på en måte får tillit, eller møter tillit, kanskje for noe av de første gangene i livet sitt, så er man veldig interessert i å på en måte gi tilbake igjen på det. Helt klart, helt klart. Og det er noe vi har hatt veldig lite av, tillit, ikke sant? For at vi er jo liksom... Vi er liksom samfunnets skøm på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, man blir jo sett ned på. Ja, man gjør det, ikke sant? Det er mye fordomme mot knarkere og folk som sliter med rus, og når vi får tillit, da, så er det for veldig mange av oss helt nytt, da. Ikke sant? Og det blir jo på en måte litt sånn der alfa og omega for oss, da. Ikke sant? Det var veldig stort for meg, liksom. Du betalte serfekatt mitt kor, liksom. Og jeg hadde jo ikke hatt noen sånne folk i livet mitt tidligere, ikke sant? Så for meg så var det kjempestort, viktig. Å ha sånne folk rundt meg. Jeg må skyte inn i ting. Jeg ble litt stolt av deg, Kåre, seriøst. Det var bare den i løpet av den samtalen. Jeg har kjent Kåre i mange år, da, men faen, jeg visste ikke at... Jeg vet jo at han har et stort hjerte. Han har en kompis av meg. Veldig stort hjerte. Men faen, eller det der, den historien her er jo... Faen meg sykt respekt, Kåre. Jeg pleier å mobbe deg mye, jeg husker jeg strøyk på første oppkjøringen. Han liksom, faen, jeg må få deg ut i jobb, Robert, og greier, ikke sant? Ja. Strøyk jeg på første prøvene, ble jeg jævlig nervøs, men selv om han var litt stresset på å få meg til å stå på den teorien, så var det liksom, det her klarer Robert, han backa meg skikkelig opp. Det vet jeg han er god på, men faen, eller liksom, å gi noen en sjanse når på en måte verden har snudd en person ryggen helt. Jævlig stort. Ja, det mener jeg dere som hører på nå også, det er mye å lære av det der, altså, for at det er så fort gjort at man bare, la oss si at du driver en bedrift, da. Jeg vet at mange som hører på driver bedrifter, små bedrifter, store bedrifter, og når man ansetter en person da, eller når man skal leie ut kåken sin eller hva som helst, så er det jævla fort gjort at man dømmer folk. Man tenker, nei, han der, han up to no good, liksom. Ja. Men så kan det godt hende at du gjør hele samfunnet en ekstremt stor tjeneste ved å ta inn og gi han duden som kanskje du egentlig ikke hadde en god magefølelse på, ved å gi han en sjanse, så kan det hende at du faktisk sparer samfunnet for jævla mye penger og gjør den personens liv så... Altså, han andre da, som hadde fint hår og en bra CV, han får jobb neste sted han er, så får han jobb uansett, ikke sant? Mens den personen da, som kanskje har, som man ser er, har vært ute en vinternatt før, han får kanskje ikke en jobb, men hvis du gir en jobb da, så kan det enn at han blomster da. Ja, virkelig, og for min del så var det jo, jeg fikk jo det slengt i trynet hele tiden, for faen har du ansatt han? Altså, ja, det har jeg gjort. Det var jo jævlig mange som liksom, faen, det der går til helvete, så jeg, men herregud, la oss nå se nå. Og uavhengig av om det på en måte gikk gærent igjen, så du hadde jo uansett gjort den jobben, det er ingen som kan ta fra deg det. Det synes jeg er litt piss at folk hele tiden holder på sånn, fordi at mennesker, de faller, og så kan man reise igjen, og så kan man falle på nytt igjen. Og det, liksom, det virker nesten som at folk var
folk var mer interessert I at du skulle feile enn å klare det. Det veldig det husker vanlig, jeg var forbannet på. Mm. Men den perioden som jeg jobbet for deg og sånne ting, den ble jævlig viktig for meg ettertid også, ikke sant? Og det var liksom sånne ting jeg holdt meg fast I når jeg ville opp på beina igjen da, at faen, jeg hadde det jævlig bra når jeg jobbet for Kåre, for eksempel, ikke sant? Og alle de tingene som var positivt som jeg opplevde som nykter da, har jo vært med på å booste selvtilliten min til at jeg skal kunne klare det her igjen da. Ja. Så sånne mennesker kjempeviktige å ha. Og det, det som liksom irriterte meg på det hele var at folk så på en måte ikke... menneske Robert da. Jeg ble jo jævlig glad I Robert, jævlig kjapt, ikke sant? Vi ble jo faen med besties her på over natta omtrent. Mm. Og det var jo det som var, det husker jeg jævlig godt, det det som var, det var det som var vonde for meg. Og jeg var mye sinnet, men det sinnet var ikke fordi jeg var sinnet på Robert, jeg var sinnet fordi jeg mistet bestekompisen min. Mm. Og det var jævlig sårt, og det var jævlig vondt I mange år. Jeg har jo savnet å ha deg som kompis. Det ligger mange år, ja. Og det liksom sånn, når du da, Og så har vi jo følt hverandre på Facebook, og så begynte det å bli nå for halvt år, litt over et halvt år siden, så begynte det å komme liksom sånn like på en post på Facebook, blitt mer og mer kontakt, liksom. Mm. Og det jo sånn, det liksom, og det var det som var tapet mitt, jeg driter I, altså, at du jobbet for meg, og det på en måte, uansett om det, hva det har gjort for noe, så var det det å miste en kompis, det var det som var tapet. Penger har jo ingenting å si, du kan ikke sette prislapp av et vennskap, vet du. Det har vært så mye mer enn en penger da, egentlig. Hvis jeg kunne valgt mellom å ha jævla mye penger, eller ha de vennene jeg har nå, nå har jeg veldig mange gode venner rundt meg, jeg hadde selvfølgelig valgt å bare ha det livet jeg har nå. Jeg er rik på venner. Jeg husker jo alle sa det da, når det gikk gjerne for Robert, så for faen det var det vi sa. Altså, det jo ikke rart at folk feiler når det på en måte hvis det alltid det, hva skal vi si, forventningen folk skal ha, at folk skal feile, da tar du fra folk nesten all mulighet til å lykkes. Ja, helt klart. Men så har du jo også noen sånne folk da, som er blant dem her, da, som er sånn at de ser på deg som en sånn liten rocky, ikke sant? At fy faen, han blir bøsta rett ned, men han reiser seg opp igjen, som han gir seg faen ikke. Da. Det det som kult med det. Mm. Det det. Jeg ser du har en jævla fet tatuering på halsen. Faen, det det sykeste. Hva det er for noe det der? Det noe Illuminati-shit, eller? Ja, faen, det riktig det, men det det. Det, ja. Alt sen I øyet. Ja, hva det den betyr, det øyet der? Det, for Illuminati bruker jo samme symbolet. Det noe alle av det du kjører, eller? Altså, for meg så det her bare et øye som tar vare på meg. Ok. Mm. Så, nei, jeg synes egentlig bare det var jævlig kult, det. Jeg må si jeg helt enig. Det noe av det råeste jeg har sett, faktisk, av tatueringer. Den jo ikke ferdig, da. Den skal jo dekkes overalt. Ja, og så... Det blir jo avhengig av blekk også, vet du. Jeg kjenner. Hadde det ikke vært for kampsport, så tror jeg hadde vært ganske dekket, altså. Det redda meg fra blekket. For da har du ikke tid til de 2-3 ukene som du burde ha for å gro det, da. Og jeg tror sikkert du hadde vært ganske full også, Kåre. Ja, men jeg skal blekke meg mer. Sånn som jeg tatuerte den her, sånn som broren din tok forresten denne hodeskala, så trente jeg jo dagen etterpå. Ja, men det jeg har gjort da, for alle sier du skal jo ikke gjøre det, men det har jeg begynt å gjøre når jeg holder på nå. Jeg tatuerer meg og sier faen, og så tar jeg bare og så smører dem jævlig godt inn, og så kliner jeg bare en masse runde med sånn der, hva heter det, gladpack rundt tatueringsstedet, og så trener jeg likevel, og det har alltid gått bra. Ja, jeg litt hysterisk for det. Jeg tenker sånn, jeg har noen tatueringer som ikke har gått bra. Hvordan de blir senere. Da ser du som at, ja, den tatueringen tok du når du var 16-17 år, eller? Nei, ja, den ny faktisk. Du vet når det sånn, ikke sant, på grunn av at du har fått infeksjon og sånn. Det er typisk meg I et nøtteskall, altså litt uflaks der. Men akkurat tatueringsnålet jo I hvert fall en sunnere nål å merke seg med enn den andre nålet. Ja, fy faen. Ja, jeg må si du har fått mye fett blekk der da. Dette noe som du har gjort etter at du har hatt den perioden hvor du har ryket ut på? Eller er det underveis? Ja, øyelokkene er tatt som nykter. Ja. Og halsen har jeg tatt. Den første sesjonen jeg hadde, da var jeg full av moro. Ok. Og da sovnet jeg I stolen. Da var det han, kompisen min som tativerer Sandefjord. Ariel, nei. Nei, han heter Kalbojan. Ja, stemmer. Det han som holder på nede på... Ja. Hva det heter den plassen der nede? Det det hvite bygget, ikke sant? Med glassvinduene. Det ligger nede for Herredshuset der. Ja, stemmer det. Mm. De ganske nye de nå, eller holdt på I 5-6 år, eller? Ja, stemmer. Han ble jo kjent med når han kom til landet her. Så det jo han som har tatuert meg da. Det var han tatuert du fortalte meg om den gangen, det. Det var han, ja. Stemmer. Hva han heter for noe? Vi må neddroppe han. Kalvan Jenkov heter han. Ja. Veldig dyktig. Stemmer. Dem må jeg sjekke ut for den du har på halsen nå. Jeg er jo sånn, min bror jo tatovør. Mm.
Han heter Kim Wan og holder på i True Love i Hønefoss. Jeg måtte bare putte det skjøpte der igjen. Det lov å name-droppe litt tatuverer her. Men jeg jo, har jo tatuert litt jeg også i gamle dager. Så jeg kan jo litt om linjer, og jeg vet jo hva jeg skal se etter. Og jeg ser at den du har på halsen, det et godt stykke arbeid. Hvis du god, Kai, så skal du få lov til å ta en tatuering på meg. Nei, jeg ikke god. Altså, jeg kan ikke påstå det. Vi tar en deal, du tatuerer på meg, jeg tatuerer på deg. Åh, nei takk. Jeg vet akkurat hva du skal få og hvor du skal få det. Det blir en sånn pikk med øyne og munn, som jeg får tatuert på armen. Nei, det kommer ikke på armen, Kai. Jeg har en finger i nakken nå. Ja, stemmer, har du. Den har faktisk skapt meg litt bråk og sånn, husker jeg, når jeg var ute på byen og sånn, for det ble provosert, vet du. På grunn av at jeg hadde en sånn. Ja. Fuck you, liksom. Jeg synes det hørtes dødsfett ut, det skal jeg ta. Nei, jeg har lyst på noe på hånd. Jeg har jo en hånd som nedtatuert, eller hånd, sterk, mørk blekk på hånda, synes jeg ser dritfett ut. Jeg ser du har det på begge hendene, eller Robert? Ja, to roser på begge hendene. Ja, det er dødsfett. Jeg har faktisk roser jeg også. Det er kult. Har ikke du roser et sted også? Jeg har roser rundt hodeskallen min. Ja. Men det er jo ingenting som er ferdig, vet du. Det er sånn jeg begynner på et prosjekt, og så hopper jeg opp et annet. Ja. Blekk er en hobby som er jævla... jeg vil jo påstå at det er en sunn hobby, jeg da. Ja, visst er det. For at det... Altså, blekk er kult. Blekk er gøy, og så får du ofte ikke lov å tatuere deg hvis du er dritings eller skikkelig ruset, hvis ikke du har et veldig spesielt forhold til tatueren, eller godt forhold til tatueren da. Jeg hadde nok ikke fått tatuert meg første seksjonen her, hvis ikke det hadde vært for at jeg hadde kjent den så godt. Ja. Nei. De pleier å være sånn, har du drikke? Nei, da blir blodet ditt så tynt at da får du ikke lov til å inkre deg, liksom. Men det er jo jævlig bra at de utgangspunktet tar sånt ansvar. Ja, altså, det er jo sikkert ikke verdens gøyeste oppgave å tatuere noen, og så våkner han dagen etter, og så kommer han tilbake og bare, hei faen, jeg har tatt tatuering. Jeg har jo hørt om det også, da. Ja. Hørt om folk som har våknet fra fylla. Bare... Du er enig som ble våknet og så tatuert halve ansiktet, for eksempel. Med navnet til typen sin. Uff, ja, jeg har sett det på nettet, men jeg visste ikke at det er det som var storyen. Ja, det ble jo rett sagt. Hun var jo clean gæren. De er ikke sammen i dag, for å si det sånn. Nei, den er lei. Hvis du hadde hatt en eller annen dame som har våknet opp med Jan Kåre, med sånn der gangsteskrift, sånn der meksikansk LA-skrift over trynet, hadde ikke blitt bra. Nei, måtte være daddy da. Ja, hvis det hadde vært Jan Kåre, så blir det liksom den tøffe skriften. Altså, nå har ikke jeg noe bedre navn, så jeg skal ikke mobbe deg for det, men det er bare at... Kai er faktisk bedre. Ja, det vet ikke jeg. Eller skal jeg ta med mellomnavn nå, eller? Nei. Det var det jeg mente. Vi begge har mellomnavn som... Jeg heter Kai Freddy, hvis noen lurte. Jeg synes det er litt søtt, ja da. Ja, det høres jo som en tekst. Jeg også har et mellomnavn med Robert André, men det er jo faen meg mye bedre. Det er jo superbra. Ja, jeg har vært heldig, altså. Ja, jeg og Jan Kåre, det er jo litt sånn pedofilt navn, holdt jeg på å si. Og så har du Kai Freddy, som er liksom det ultimate homonavnet. Ja, det er skikkelig. Altså, det høres jo som om jeg er en sånn 70-talshomo med hard bart, og så skinnvest og trekspill. Jeg bare ser det for meg når jeg hører mitt navn. Det er gjengen sin, ass. Det er gjengen sin. Hvorfor fikk vi sånne navn på 70-80-tallet? Hvorfor kunne vi ikke bare ha et fornavn? Ja, altså, i det minste så kunne vi bare holdt det til Jan, liksom. Ja. Vi hadde ikke trengt å slengte på Kåre. Nei, jeg er litt enig for meg. Også. Altså, Freddy er ganske kult hvis du har det alene. Ja, hvis du har det alene, ja. Men du tar ikke Kai Freddy, liksom. Du skjønner hva jeg mener. Hva skjedde liksom med verden? Kanskje det er sånn som Sofie Lise og sånn. Nå har vi sånn, det er så flott da, og dobbelt navn og alt sånn. Kanskje om 20 år så er det sånn akkurat som Kai Freddy da, er i dag, liksom. Jeg sier jo ikke sånn, jeg heter Kai Freddy. Jeg sier, det ble Kai, liksom. Men du bruker jo kårenavn litt. Alle velger å bruke det, tror jeg. Jeg har alltid egentlig presentert meg som Jan Kåre. Det husker jeg fra vi ble kjent, ja. Og så sa du jo Jan Kåre, liksom. Men da er det liksom sånn, når du tenker på deg selv og ser deg i speilet, så er du Jan Kåre, eller er du Jan? Det er jævlig vanskelig å svare på, egentlig. Jeg tror nok sånn, i huet mitt så tror jeg ofte Kåre dukker opp, rett og slett, fordi at veldig mange kalte meg det i veldig mange, mange, mange år. Ja. Og det er de siste 5-6 årene, så har jeg liksom for moros skyld alltid sånn konsekvent begynt å presentere meg som Jan. Ja. Og så ofte droppet da, Kåre, for å se om folk begynner å kalle meg for Jan. Det rare er jo det at selv mennesker da, jeg presenterer meg for Jan, for plukker opp at andre kaller meg Kåre, og så begynner faen meg de kaller meg Kåre de også. Nei, jeg tror jeg sier alle tre navnene på deg, og jeg blander hver gang. Ja. Litt Daddy og litt Jan, ja. Og litt Kåre. Og det verste er at dere har nesten begynt å bruke Daddy som navnet mitt også. Jeg så det var noe som hadde kommentert på YouTube, bare kaller han kompisen sin for Daddy, det var sykt gøy, liksom, var det en som skrev.
Men kalle hva man vil. Vi, ja, ja, vi kaller hverandre hva vi vil kalle hverandre, ja. Så får dere oppfatte det som dere vil. Men sånn, fremtiden, Robert, hvordan ser fremtiden ut for deg? Den håper jeg vil se lys ut da. Mm. Ja, den gjør det. Jeg velger å tenke det sånn. Altså, nå har, liksom, jeg har gått jævlig mange runder, mm. og jeg har blitt jævlig godt kjent med meg selv mm. på de årene her. Mm. Og, det kommer til å gå, jeg tror det kommer til å gå veldig bra, ja. Mm. Ja, jeg har i hvert fall jævlig tro på det. Ja, det har jeg jo. Jeg gleder meg til å se det fremover. Jeg gleder meg veldig til å få tilbake kompisen min, ja da. Mm, kult, ja. Mm. Vi må ha noen samtaler fremover og ta det litt sånn. Veldig koselig, veldig koselig. Men er, ja. Ja, er det, har du noen sånne, har du noen ting som du på en måte har lineet på deg selv nå, som du kommer til å følge, gjøre noe sånt på en måte for oss? Og når jeg lå inne i behandlingen, så hadde jeg jo en sånn her IP-plan, individuell plan, ikke sant, som jeg skrev ned forskjellige ting jeg skulle få ordnet opp i da. Enten det bare som gjeld, ikke sant, for eksempel. Mm. Det er jo jævlig viktig for meg å få ordnet opp i. Ja, nå har jeg heldigvis veldig lite gjeld, men det er jo det jeg også får betalt, ikke sant, for tidligere så dreit jeg over det. Og så er det det å gå i de her gruppene som er veldig viktige for meg, men på grunn av den her koronaskitten som jeg har vært nå da, så er liksom, det har blitt nedstengt, ikke sant? Ja. Så for meg så er det det å delta i de gruppene og omgås gode folk, følge opp avtaler som jeg lager, for eksempel med helsetjenesten, eller om det er ja, drysteam, LAR. Så vi har jo gjerne han jobb etter hvert. Jeg må liksom, jeg må fylle hverdagen min, og det nytter ikke bare å sitte på levende. Nei, det gjør ikke det, ikke sant? Det er ikke sunt det. Det går, men du har nødt til å ha noe å gjøre, liksom. Du har nødt til å ha noe produktivt, noe som er sunt å gjøre for deg. Og hva er drømmejobben da? Er det å få lov til å jobbe med mennesker som har vært i din situasjon? Ja, liksom, jeg hadde jo en veldig fin jobb når jeg jobbet i Alarm. Jeg fikk veldig mye tillit der, og det er en superfin, det er hjerteorganisasjonen min. De har jo sagt til meg at de vil jo gjerne ha meg tilbake igjen nå, ettersom tida går nå. Så det er jo det å kunne jobbe med folk som jeg kjenner meg igjen i, da. Eller bidra med ting. Jeg bør ikke få betalt for det en gang, liksom. Jeg får betalt i noe helt annet hvis jeg skjønner at jeg kan si noe til en kar da, som gjør at en kar, ok, det, men det, faen, det prøver jeg heller det, liksom. Ja. Eller back up noen som, ja, som trenger en hånd eller... Det høres ut som arbeid som er veldig givende også da, når du kommer hjem etter en arbeidsdag, kanskje litt hard arbeidsdag også, så på en måte vet du selv at, vet du hva, du har gjort en forskjell for et annet menneske. Ja, greit, jeg har levd, og jeg har sikkert kostet samfunnet mye, men jeg gir tilbake, og jeg betaler med arbeid og med erfaring, og så husk på, hvis ingen hadde på en måte ramlet ut på da, så hadde vi ikke hatt mennesker med den type kompetanse til å gjøre den jobben, for det er ingen andre som kan gjøre den jobben enn en person med den erfaringen, hvis du skjønner hva jeg mener. Helt klart. Så, hvis jeg treffer en kar da, som har vært kanskje rysfri, for eksempel han som er regionsleder i Alarm Nord, som han heter Terje Grottele, superkul fyr som kutta et heroin og amfetamin for ja, 30 år siden, tror jeg. 20-30 år siden. Og, ikke sant, de tingene han sier da, kjenner jeg meg jævlig igjen i da, så at det er liksom, det er alfa og omega. Ja, det er liksom sånn min erfaring fra min jobb da, altså etter 20 år med å jobbe på en måte på riktig side av loven. Så, og jeg husker liksom hva man lærer med tanke på behandling og alt mulig sånt nå, så når jeg først sto der foran mennesker som kanskje hadde vært 20 år på gata, og jeg følte meg jævlig sånn hjelpesløs, altså hva faen skal jeg kunne si til dette mennesket? Jeg aner ingenting om verden til det mennesket der sånn. Og det er jo det som har slått meg opp igjennom, det er det at det eneste måten jeg kunne kanskje, hvis jeg kunne gjøre noe, det måtte være å prøve å lære meg å sette meg inn i den verden dere har, og prøve å forstå det fra deres vinkel. Og mye av det som jeg også ser er jo det at, og det er sånne ting som jeg faktisk brenner litt for, og det er det å få en bedre rusomsorg i dette landet her sånn. Fordi det jeg har sett mye av er jo et offentlig system hvor det er veldig vanskelig å nå fram, og det skaper mye frustrasjon og sinne, og det er liksom du skal slutte å ruse deg, men det, liksom det å klare å komme igjennom i NAV, komme igjennom det offentlige, det er faen meg nesten som å bestige Mount Everest samtidig som du slutter å ruse deg liksom. Ja, det er mye greier, Kåre. Det som er litt kult, jeg har sett det på en del av episoden dere har hatt her også, folk som har vært skikkelig langt ut på, som driver organisasjoner, driver å hjelpe kids, folk som detter tidlig ut på.
det er sånn superviktig. Jeg har jævlig tro på erfaring og fag på samme lag. Det er alfa og mega, vet du. Er du gæren? Jeg ser jo nå at det er jo en ny rusreform på gang, som det har vært mye i mediene nå de siste dagene, på grunn av at det er mange partier som er, jobber med en ny reform, hvor man skal litt grann avkriminalisere brukerne. Jeg også er litt enig at det er en god vei å gå. Jeg vet at Arbeiderpartiet er de som på en måte har satt ned beina nå, mens veldig mange kjendiser og popstjerner og sånn driver og prater godt om den nye rusreformen, da, men den går litt ut på at det i stedet... Jeg håper ikke det kjendiser og popstjerner som skal avgjøre vår ruspolitikk i dette landet. Altså, de er bare ute til å ruse seg hele jævla gjengen. Nei, men nå hører jeg til da. Det som er greia er at altså, politikerne har kommet med en ny reform som de har utarbeidet, som gjør at i stedet for at man fengsler folk som ruser seg og gir dem store bøter og fratar de da muligheten til å komme ut og, for at da har du så mye gjeld når du kommer ut på grunn av at du har blitt tatt 16 ganger for å sette hero i Storgata i Oslo, at når du kommer ut så kan du nesten ikke jobbe for namsmann skal ha alle pengene dine til bøter for at du har ruset deg på en måte. Jeg mener det er fullstendig feil måte å gjøre det på, og det har de tenkt å gjøre om nå da, at man skal på en måte heller gi hjelp i stedet for å gi straff når noen blir tatt for å ruse seg. Og det er noe som egentlig burde vært gjort for lenge siden, spør du meg. Og da kan du tenke deg på alle de her unge folka da, ikke sant, ungdommene sånn, som kanskje skjeier litt ut i begynnelsen, og kanskje blir tatt med noen få gram av hasj eller et eller annet sånt da. I stedet for å bøtelegge dem og få det her greiene her på rullebladet, så kan du kanskje vinkle dem inn en helt annen vei. Ja. Hvor du kanskje kan få... Jeg også har litt tru på det der. Ja, det er det den nye rusreformen på en måte går ut på da. Så vi får håpe det går gjennom da. Det mener vi kanskje er litt gammeldags med dagens lovverk. Ja, altså jeg har jo alltid vært veldig altså jeg er veldig motstander av legalisering av narkotika, men samtidig så har jeg jo også sett gjennom 20 år at vi har jo gjort det samme alltid, og det har jo ikke blitt noe bedre, det har jo heller blitt verre. Og det er litt sånn der, hvis man alltid gjør det samme, så kan man heller ikke forvente noe bedre resultat. Men vi har jo en tendens til det, vet du. Vi har en tendens til det. Samme feilen om og om igjen, så forventer vi et nytt resultat, men hvis jeg flytter den jævla koppen her, så hamner den for faen ikke der. Det er akkurat det de gjør, og jeg ser hele greien her sånn at det også på en måte bruker mye ressurser på å ta mennesker kanskje for å ha på seg 2 gram med hasj, da. Det er kanskje ikke det som er veien for oss å bli kvitt narkotikaproblemet. Allikevel så har jeg litt sånn her, jeg kjenner at det er vanskelig for meg å skulle stemme for et parti som er for det også. Ja. Men du som på en måte har vært midt oppi dritten og som på en måte kjenner dette fra innsida, hva tenker du, er det noen ting du tenker på som kan være en god greie for å på en måte kanskje bekjempe rus da? Jeg tror, altså lovmessig sett. Jeg har jo veldig tro på det her, altså vinkle dem inn til et system som ikke straffer dem og bøtelegger dem. Det har jeg veldig stor tro på. Sånn var det ikke når jeg ble tatt, liksom. Det var i glattsela første gang jeg var 14 år eller noe, så kom barnevernet, og så var det ut på gata og finne på kjeltringstreker igjen, liksom. Og så det å bruke folk som har reist det, da. Du har jo faen meg gjengmedlemmer i Oslo som står og jobber med ungdom i dag, liksom. Faen, bruk dem, liksom. Ja, jeg kan si en shout-out da til Abbas Gulam fra B-gjengen, som hjelper ungdom som har vært i ferd med å ramle ut i gjengmiljø, så har jo Abbas tidligere da vært heavy inn i B-gjengen, som er en av de mest omtalte gjengene i Norge noensinne. Kommer ut av det, hjelper kids nå og gir tilbake. Det er sånne suksesshistorier vi vil ha da, og det er sånne mennesker som på en måte kommer igjennom også til ungdommen. Det er ikke så lett for gymlæreren på Furuset skole å nå igjennom. Men Abbas fra B-gjengen, liksom, han når igjennom på grunn av... Prater med en annen autoritet. Man har en respekt fra det miljøet og fra sine erfaringer som gjør at man blir hørt på. Og da kan man gjøre en forskjell. Og det er veldig mange av de gamle 90-tals gjenglederne som jeg har på Facebook, som jeg ser jobbe med, da. Hvis du skjønner hva jeg mener. Så det er dritere, skikkelig respekt, og jeg mener at... Jeg er helt enig med det du sier også, angående straffing, da. Altså man å straffe en tenåring, da, sette den på glattcella, da dytter du, eller kanskje til og med setter han i fengsel, da hjelper du han på et nettverk av andre kriminelle som lærer han opp, da blir han lærling, da. Man blir lærling, man gjør det.
Og det er det siste vi vil da, da er det bedre å få hjelp enn å få straff. Helt klart. Helt klart. Så jeg tror vi skal sette oss litt inn i den nye rusreformen, Kåre. Altså. Ja, altså, og jeg har jo skjønt det at man må i hvert fall prate om det og debattere det på, og så jeg kan ikke alltid sitte og si at nei, jeg er mot narkotika, så det kan jeg på en måte ikke se på, fordi at det handler om å også finne beste veien. Men jeg skulle nok ønske at jeg så det jeg har savnet alltid, det er at vi bruker mye mer ressurser og midler på å hjelpe mennesker med rusproblemer. Ja. Fordi, altså, jeg har jo både, som jeg sa, jeg har mistet kompisen min den ene gangen til det, og jeg har jo også mistet en bror. Broren min døde jo 26 år gammel av en overdose i Tønsberg. Ja, heroin. Ikke sant? Nei, det var piller og litt annet skitt. Ja, en mix liksom. Mm. Ja, ja. Og det er klart det at underveis så prøvde jeg også å hjelpe litt rande. Men det også se broren sin gå til grunne på grunn av det der også, det var jævlig vanskelig. Så det, jeg merker jo at jeg har et sånt stort sinne mot rus. Det er naturlig det. Og likevel, jeg ruser meg på en måte selv, for jeg drikker jo alkohol, ikke sant? Mm. Så, men jeg har jo skjønt at jeg er nødt til å kanskje i hvert fall være åpen for å se på andre løsninger enn bare å si at nei til alt. Mm. Men jeg synes hele den der legaliseringsdebatten er vanskelig, fordi det jeg er redd for, det er et samfunn hvor barna mine vokser opp, og så er det blitt lettere på en måte å ramle ut på. Det er jeg redd for. Ja, jeg er enig med deg. Altså, jeg tror vi er egentlig ganske enige, Kåre, selv om vi alltid diskuterer dette her på hver podcast. For det som vi er enige om er at vi vil jo ikke ha tunge narkotiske stoffer lovlig rundt omkring på gaten i Norge. Ja. Det er jeg helt enig med deg i, og det kan kalle meg gjerne gammeldags for det mange av dere som hører på. Men det som vi diskuterer er egentlig hvor grensa går. Mm. Det er vel det vi egentlig diskuterer. Og jeg er sånn der, jeg mener at sånn som for eksempel marihuana, som er et veldig mildt narkotisk stoff sammenlignet med alt annet, jeg mener at der bør grensa gå, og at gjerne katt, det der som de tygger fra de afrikanske landene, det er også et veldig mildt narkotisk stoff som du nesten ikke merker engang. Men jeg er selvfølgelig også enig med Kåre at når det gjelder sånn som kokain og amfetamin, som har ekstremt store skader på et menneske, da. Det har vi jo begge vi erfart også, Robert. Jeg brukte jo litt amfetamin i ungdommen min, og det av alle rusmidler jeg har brukt, så er det vel det som har slått meg hardest ut av spill, da, sånn i forhold til skolegang og alt. Jeg hadde flaks å komme meg gjennom det greit, da, uten at jeg ramlet så hardt ut på. Men du nevner sånn som katt, da. Hvis ikke det er feil, så er jo det brukt mye her. Jeg husker ikke hvilket land det er, så jeg skal ikke si det. Somalia. For også, jeg lurer på om det var det land som er det landet som er nevnt, men det ble i hvert fall sagt noe om at der tygges det så mye av det, at det faktisk går utover bruttonasjonalprodukter, for det er så stor og andre enn mannlige befolkninger som sitter hele dagen og drikker te og tygger katt, at det faktisk går utover produktiviteten. Og selv om det da er et mildt narkotisk stoff, som du sier, det jeg er redd for i en avkriminaliserings- og en legaliseringsdebatt, det er at omfanget skal bli så stort at vi får en mye større rekruttering til andre narkotiske stoffer, altså at vi rekrutterer egentlig mer problemer. Men hva tenker du om det, Robert? Hva tenker du om de mildere narkotiske stoffene? Du har jo på en måte gått hele veien fra alkohol og så via hasj og opp til sterkere ting. Jeg prater veldig lite om det, for jeg er, liksom, jeg er litt redd for å prate om det. Men for meg, om de hadde legalisert cannabis, jeg er ikke noe sånn spesielt for legalisering i det hele tatt. Det kan være på grunn av at det alltid har vært sånn. Men jeg har veldig tro på denne med rusreformen, at man skal kunne strekke ut og kunne få en hånd og bli guidet inn på noe helt annet, da, i stedet for å bli fengslet, bøtelagt, straffedømt. Ja. Jeg er mer opptatt av det, liksom. Mm. Men jeg vet jo det, at det er, liksom, det er en, når folk prater om at det er liksom, det å røyke seg en joint, liksom, kontra det å drikke alkohol, er liksom bedre for kroppen og alt det grønne, det er ikke så viktig for meg, egentlig. Det er jo en viktig debatt, egentlig, å ta, fordi at vi ser jo at nå i dag, og det var det som jeg i mange år var glad for, at politikerne ikke tok i det, eller altså ikke gjorde noe med det, men det vi ser i dag er jo faktisk at nå står jo politikerne våre og begynner med den debatten. Ja, for nå vil folket ha en slags... Jeg tror ikke det er til å si at folket vil ha det, jeg tror kanskje det er deler av folket vil ha det. Og så er det del av folket som ikke vil ha det. Ja, du tenker på forandringer. Ja, det jeg mener er at folk trenger et svar. Altså, grunnen til at folk trenger et svar er enkel.
for at nå skjer det en stor forandring I verden, og den har nå begynt å skje de siste 5 årene. Du ser nå Mike Tyson driver åpenlyst cannabisfarmer I USA og reklamerer. Nå det altså, man reklamerer for det på podcaster og alt sammen. Det har blitt akkurat som det nye øllen, da. Så har cannabis blitt det. Det selvfølgelig ikke I Norge, det her selvfølgelig I USA hovedsakelig, og I mange andre land som følger etter. Det begynte liksom med at man klarte å komme seg rundt lovverket ved å ha medisinsk cannabis, og studier viser jo at det ganske mange ting som cannabis effektivt mot som et legemiddel. Og det kan man jo diskutere om det stemmer eller ikke. Det ikke jeg, det driter jeg egentlig om stemmer eller ikke, men det I hvert fall det som skjedde når legaliseringsprosessen begynte. Og så når det var så enkelt å få den medisinske, da, så tror jeg veldig mange stater fant ut at, vet du hva, vi bruker ikke mer ressurser nå på å ta en eller annen kar på gata med 3 gram grønt I lomma. Vi bruker heller ressurser på å ta større partier med alvorligere dop. Da. Og det jeg ganske enig I den type politikk. Hvis det den veien det går, hvis det det som faktisk skjer, så kan jo kanskje det være positivt, rett og slett, hvis man kan få mer ressurser til å ta, større, ta problemet mer ved rota. Man gjør jo på en måte det, da. Så ser jeg jo på en måte nytten av det. Jeg synes bare det en veldig vanskelig greie, og jeg tror det liksom... Jeg er veldig spent på hvordan den debatten går videre, og jeg veldig spent på utfallet og hva som kommer til å skje. Jeg vet hva som kommer til å skje, men jeg vet ikke når. Jeg 100% sikker på om 400 år, så cannabis legalisert I Norge. Om 400 år. Altså, jeg tør å si innen 10 år så det legalisert I Norge, men jeg kan si om 400 år så det legalisert I hele verden. Og da lever jeg av det, akkurat som nå, når vi tar oss en øl nå, så tenker ikke vi over at det her kan... Altså, hvis øl hadde kommet I dag, eller vodka hadde kommet I dag, og det hadde blitt nyintrodusert I Norge, så hadde selvfølgelig det blitt ulovlig. Det jo mye verre enn hero og alt. Det mange flere alkoholikere enn det heroinister. Sånn bare det. Og jeg tør nesten å påstå at sånn skade på økonomi og skade på alt, så det veldig mange som alkoholikere I Norge. Ja, dessverre. Jeg tror de tallene tidobbelt av hva som avhengig av. Og det har blitt verre nå under den perioden vi har hatt nå. Ja, så jeg tenker sånn, og alltid så blir jo alkohol blandet inn I rusdebatt, men det jo på grunn av, for meg, så det ikke noe forskjell på det ene eller det andre. Hvis en ting fucker med livet ditt og økonomien din og familierelasjonene dine, så det samme om det heroin, eller om det hasj, eller om det øl, eller om det hva det Du kan få potetgull til å ødelegge livet ditt. Du skjønner hva jeg mener. Hvis du kan drepe deg selv med potetgull, liksom. Hvis du, alt kan få maget over det her med dritt. Ja, men det som med lovverk I Norge, da, man må jo finne ut av hvor vil man sette grensa for hvor ressursene skal brukes av politiet. Og jeg mener at å gå etter tenåringer som har et kinderegg I lomma med 2 gram hasj og sånn, det sløsing av politiressurser, mener jeg da. Hva skal man gjøre med dem I stedet for, tenker jeg? Jeg mener at er du under 18 år og du blir tatt for å drikke på senteret, alkohol lov I Norge, ikke sant? Men det jo ikke lov å drikke når du 16 år på Furuset-senteret. Så da bør du bli kjørt hjem til mamma og pappa, og du bør selvfølgelig ikke få bot eller straff sånn at du blir kriminell av å bli tatt med den øllen på senteret. Eller men den når mamma og pappa gir faen I det da? Nei, da må man jo blande inn barnvernet. For da jo mamma og pappa som svikter. Og da jo barnvernet sin sak, og det har ikke noe med rus å gjøre da. Da det noe med foreldreomsorg og barnvernet. Og hvis du ikke klarer å ta vare på unga dine, da bør unga dine gå videre til noen andre som kan ta vare på unga dine. Og da det barnvernssak, tenker jeg. Og det samme gjelder jo alkohol I dag. Hvis en unge til stadighet 13-14 år og blir tatt for å drikke på offentlig sted og sånn, så tror jeg ikke det går så lang tid før man blir omplassert. Jeg vet ikke, hadde du noe med barnevern å gjøre I din oppvekst? Altså, nei, jeg bodde på 3 barnehjem, gjorde jeg. Ja. Men foreldrene mine, de så jævlig streit ut, liksom. Og på 70-tallet, liksom, så var det liksom, var ikke så mye barnevern og sånn da, ikke sant? Selv om naboene visste at han her gutten her vokser opp I et sinnssyke forhold, så var det ikke sånn at de ringte barnevern eller bekymringsmelding og sånne ting. Nei. Men jeg ble plassert på noen barnehjem og opplevd mye rart. Mye rart. Hva spørsmålet igjen?
Nej, du svarte ganska gott på det egentligen. Alltså det var väl egentligen det om du hade haft kontakt med barnevernet uppe genom din uppväxt och du snackade om att du började rusa dig rekordtidigt så jag antog att du hade haft något med dem att göra. Men sen som idag så är det jävligt många brukerorganisationer och folk som brinner för att hjälpa folk som sliter med rusmedel och hamnar på utsidan av samhället. Så jag har liksom tro på att det är kommunerna och där kan liksom samarbeta liksom med de olika organisationerna så att man har ett sånt mycket bredare nätverk att gå ut i liksom och där liksom här i Tønsberg så har du något som heter Brobyggaren. Där liksom där har du liksom ungdomar som är på Kilen hobbycenter och jag liksom jag har liksom väldigt tro på det. Samarbete med brukarorganisationer och folk som har gått i de samma skolan som vet hvordan det livet der er. Jobbe mer forebyggende med unge mennesker. Sånn var det ikke når jeg var ung. Liksom. Det var jo ikke noen brukerorganisasjoner. Sånn. Jeg hadde ikke hørt om enda jeg når jeg traff deg. Liksom. Men nå i senere tid så er det jo jævlig mange brukerorganisasjoner. Men det ser vi også. Jeg husker jo når jeg var liten. Da hadde vi ungdomsklubber. Ja. Hvor er de igjen? Ja, hvor er de igjen? De er der ennå, dem. Ja, men ingen som bruker dem, eller er det det? Det er nok det, det er nok det. Men det har blitt mye mindre av det. Alle var på klubben og prøvde å få dame og sånn når de var liten. Ja, det husker jeg veldig godt. Du fikk ikke dame når du ikke var på klubben da. Det var liksom, det var dritkult den dagen du skulle begynne å gå på ungdomsklubben. Liksom. Ja, jeg husker jeg danset som faen. Vant masse dansekonkurranser. Jeg sugde liksom, hardt da. Ja, det tror jeg på. Nei, jeg var dritreva, men alle danset og koset seg og spilte billiard. Og jeg bare har inntrykk av at jeg ser på mine barn, så er jo ikke de på noen sånn klubb. Eller. Nei, ikke mine heller. Nei. Jeg skulle ønske det var liksom en ny grej. Kanskje vi skal starte en landsomfattende forening som drives frivillig av mennesker som har lyst til å gi ungdommen et ordentlig tilbud. Så det du sier at du skulle starte det? Hvis du går inn på nettet for eksempel, og så søker for eksempel på Ung Tønsberg, så dukker det opp sinnssykt mye for ungdom og kids og sånne ting der, og det må jo være her i Sandefjord. Ja. Jeg tror det noe som heter Naperen eller sånt. Nå skyter meg gjerne om jeg tar feil, men jeg er en ungdomsklubb på... Nå gjetter jeg enda en gang. Jeg tror det er Varden eller et eller annet sånt nå i Sandefjord. Det kunne vært enda flere, for det er ganske langt unna... Altså, det er veldig mye ungdommer på Varden, men jeg kunne godt tenkt meg enda flere klubber, jeg. Men jeg har ikke ressurser nok til å starte klubb jeg, men jeg er veldig for om andre har lyst til å gjøre det. Og det er noe som kommunene burde spytte penger i, da. Vi har jo litt penger her i landet. Vi har jo et oljefond. Ja, for vi er et av verdens rikeste land. Vi kan jo spytte. Vi har spyttet ganske mye i korona. Å ta vare på barna våre og fremtiden deres, tenker jeg, burde være noe av den største investeringen vi gjør. Ja, altså husk på nå har samfunnet spart sikkert masse penger på å ha hjemmeundervisninger, og de sparer sikkert, de har hatt kommunesammenslåinger, og de gjør alt de kan for å spare. Jeg tenker at... Det, så har de jo kastet ut penger i andre enden. Da. De sa jo på nyheten her forlesningen at de mente at koronaregningen kom på rundt 330 milliarder. Så jeg tror det er greit, men jeg tenker på sånn som nå, da, så barna våre, da, de er hjemme på hjemmeskoler ofte og sånt nå. De har mistet trening og fritidstilbudene sine på grunn av korona. Det er forferdelig. Når vi hjemme åpner da, kanskje det er greit å bruke litt penger på de barna som har gått glipp av så mye. De har gått glipp av russetider, nå snakker jeg om ungdom også. De har gått glipp av undervisning. Det er ikke så lett å få dame på Skype som det er å få dame i virkeligheten i klasserommet. Du skjønner, mener, de går glipp av jævla mye forelskelse og billiardspill og kødd med gutta og pisse på hverandre i dusjen etter gymmen og sånne der syke ting som man gjør på skolen som man ler av, som det blir drøye historier. Bombe hverandre i dusjen, mener du? Ja, alle sånne ting som alle har gjort som foreldre av våre. Hvis du forteller om helikopter i garderoben, så ler jo faren din høyt, for han har sikkert tatt helikopter av nå. Sånne gutteting som alle gjorde når de var 9 år og sånn, det går barna våre glipp av da. Så det har vært fett om det liksom, om man kjørte i gang og ga de en ordentlig greie, en ordentlig kompensasjon for hva vi har gitt dem av restriksjoner i den tiden her. Altså. Ja, det burde satses veldig. Det er fantastisk jævlig å se på hvor ille det har vært for barn og unge nå i halvannet år. Hvor mye vi har fratatt dem friheten sin og mulighetene. Jeg er helt enig. Ja, det er for meg helt... Det står ikke i stil i forhold til hva faren er. Nei, og jeg tror at vi har påført en generasjon uopprettelige skader, og det skremmer meg. Ja, du, det er ikke tro, det har vi gjort. Ja, det har vi gjort. Det er ikke noe å lure på. Så det bør uten tvil puttes enormt mye ressurser og penger i den der sånn. Ja, Robert, hvordan tror du
i disse halvannet årene som har vært nå. Mm. Hvordan tror du rekrutteringen til rusmiljøet har vært da? Mm. Tror du det har økt eller minsket på grunn av korona? Nå har ikke jeg vært så jævlig mye i rusmiljøet. Jeg har liksom, selv om jeg har hatt en periode hvor jeg er rusmann, så har jeg vært mye alene. Ja. Men helt sikkert, liksom, når jeg kommer, hvis jeg går i byen nå, så ser jeg jo ekstremt mye nye ansikter. Som jeg ikke så for halvandet år siden. Så det er klart det har blitt mye rekruttering på drugs og sånn. Ja. Men nå har det sikkert vært vanskelig å få inn mye drugs også, så har det blitt veldig mye sånn der hjemmelaget skitt da. Ja, ikke sant? Folk som gro hjemme og sånn. Ja, ikke bare gro, men de lager alt mulig rart, ikke sant? De lager jo GHB og dritt og møkk, ikke sant? Det er sånn mye sånn party dope dritt og møkk også. Ja. Men jeg ser jævlig mye nye ansikter. Det er en skummel tanke. Ja, veldig skummel tanke også. Men jeg håper det ikke stemmer rent statistisk. Altså. Men det med unge år, liksom, jeg snakker om sånn 14-15-åringer, liksom, som står på utsiden av EKT. Så jeg kjenner det igjen. Ikke sant? Jeg ser jo det at det er, noe, det er dealing, og det er jo folk som bryser seg. Og... Mm. Det er rett og slett ekkelt at noen velger å selge til kids. Jeg håper for dem skyld at det er kids som selger til kids. Altså. Men noen må jo selge ned til kidsa igjen. Det er jo ikke 12-åringer som drar inn kiloene fra båtene, liksom. Nei, så det er en skitten industri. Fy faen. Ja, ja, akkurat det har jeg ikke mye til overs for. Altså, det samme gjelder mennesker som da kjøper alkohol til barn, og til foreldre der ute, når Robert forteller at han begynte å drikke i en alder av 8 og sånt nå. Mm. Pass på spriten deres. Nå begynte jeg å se opp mot spritflaskene mine i vinduet. Jeg har barn jeg også. Ja, og tenk litt mer på hvordan man oppfører seg kanskje litt barna sine. Ja. Hvilket forhold du har til alkohol, hvilket forhold du har til rusmiddel, hva du viser ut til barna. Det er veldig viktig det der. Det er veldig viktig. Mm. Så ikke drikke seg drit av hver julaften. Du har jo blitt voksen. Barn og alkoholrus, det burde ikke eksistere. Nei, helt, ja. Jeg er helt enig med deg. Men nå som du har blitt voksen som oss andre, du har jo passert 40. Mm. Når du ser tilbake på livet ditt, så det har jo vært en helsikes karuselltur. Ja, det har det. Det er en jævlig karuselltur. Det har vel ikke bare vært, altså, det har jo vært mye vondt og tragedie, men jeg håper jo du har jo kanskje også en del gode ting å se tilbake på også. Ja, og det er jo de periodene hvor jeg har fightet, ikke sant, for å komme meg og få et ordentlig liv, liksom, og det er jo liksom de tingene jeg har plukket med meg derfra, da, som har blitt viktige for meg. Mm. Så det er jo det jeg holder fast i, ikke sant, og for meg å bli kjent med liksom den normale livet i gåsøgne, var jo helt nytt, skremmende. Men etter hvert som jeg ble kjent med det, så ble det jo en sånn trygg base jeg ville ha. Mm. Så det har jo vært mye ordentlige ting også. Og det har jeg jo også møtt i rusmiljøet. Jeg må være ærlig å si det, at jeg har møtt veldig mye kule folk. Selv om at helt i enden så kan du ikke stole på det, men altså, det har liksom vært folk som... Ja. Som du har liksom stort på da. Ja, vi snakket jo da om en felles bekjent som har også vært i rusmiljø og kanskje er i rusmiljø også. Det er egentlig, og han er jo var en veldig god kompis av meg, han var en veldig god kompis av deg. Mm. Det er rart hvor liten verden er og hvor lite som skal til da fra et menneske er oppegående og gjør kanskje sprell på fotballbanen og til å på en måte bare noen få måneder etterpå være ute på kjøret altså. Men det ble den kompisen du prater om nå, det ble veldig virkelig for meg da, for at jeg husker han flyttet til Tønsberg. Ja, han flyttet jo fra der jeg bodde til Tønsberg, der du bodde eller bor, Robert, og det var da det gikk gært med han da. Han kom jo inn i den verste klikken i Tønsberg da, som var jo oss da, som bruset oss heavy, holdt på med heavy kriminalitet, sjokkbrekk, ran, alt mulig sånn, ikke sant? Ja. Og i dag så er jo han kompisen her, han er jo du ser liksom de årene som har vært fra han flyttet hit, hvor skadet han har blitt da, dessverre. Ja. Ja. Men han er jo fremdeles den samme karen. Ja, bare med... Men det er sånne perioder, og så plutselig så er han veldig ute og flagrer igjen, og da kan han liksom prate om sånne helt sånne sinnssyke ting, hvor han er kong i et eller annet land, ikke sant? Da er han veldig ute. Psykoser og... Ja, ja. Det er veldig mye som på en måte følger med det med rus og heavy rusing. Da snakker jeg ikke om milde russtoffer. Altså, du tror ikke du er kongen av et land av å tygge litt katt, liksom. Altså, du skjønner hva jeg mener. Men når du på en måte har holdt på mange, mange, mange år med tung rus, da, jeg har jo flere gamle kompiser som jeg vet er veldig preget av psykoser og vrangforestillinger og sånt nå. Og det... Der vet jeg også at for eksempel cannabis kan være en veldig utløsende faktor for psykoser. Mm, så hvis du har noe underliggende, det blir litt sånn som korona.
hvis du har en underliggende sykdom, så det ganske stor sjanse for at du dauer av korona. Og litt sånn det med cannabis også. Hvis du har underliggende mentale problemer eller genetiske ting som kan gjøre at du en eller annen gang i livet kan få en psykose, så cannabis en ting som ofte kan utløse den psykosen. Det har vi sett veldig mange ganger, og det mye studier på det. Ja, altså det jo en av de negative tingene som man kan si om cannabis, som man for eksempel ikke kan si om alkohol, da, at det ofte kan utløse psykose hvis du har underliggende genetiske faktorer som kan gjøre at du kan få en psykose. Mm, vi har faktisk ikke noen sterkere trigger av psykiske lidelser enn THC. Altså, nei, jeg vet, og THC-en er jo, altså, hvis du tenker på foreldrene våre, da, alle har jo sett den filmen, den snurper i en smella, det maser som et lokomotiv, den der fra 70-tallet, hvor alle røyka og sånn var jo fatteren, og sånn var sikkert mange av fatterne til dere som hører på der ute, og hasj kom til Norge på 60-70-tallet, og alle røyka, det var litt hippietid, og det var så uskyldig og alt sammen, men... Altså, greien at det har blitt mye mer THC i produktet i dag enn hva det var når faren din satt på Veitvet og røyka i gamle dager. Altså, i dag så får du mye større konsekvenser av det produktet enn hva du gjorde. Mm. Så jeg har jo hatt familiemedlemmer også, jeg, som har ryket ut på hasjkjøret, som har slitet veldig med å spise, for eksempel. Når man går av, så får man ikke spist, på grunn av at det skjer noe med magen. THC gjør noe med kroppen som gjør at du ikke tar til deg mat på samme måte. Og det blir masse greier på grunn av den THC-en, og det er på grunn av at det er... Hvis du måler da produktet, da, for eksempel hasj i dag mot 1970, så er THC-verdien enormt mye høyere. Og om det på grunn av at de er flinkere til å gro det, eller om det penslet, jeg har ikke peiling. Men det i hvert fall veldig mye høyere THC-verdier, og det jo det som sannsynligvis utløser denne psykosen også. Helt sikkert. Så det var litt negativ cannabis-reklame fra meg, som alltid er veldig positiv. Det synes jeg er kjempebra. Ja, men igjen så mener jeg er såpass liberal at jeg mener at folk må få lov å bestemme litt grann selv, men når det gjelder heroin og når det gjelder sterke, tunge stoffer, så mener jeg at det bør være ulovlig. Det er jo der vi to skiller relativt kraftig, da. Jeg mener jo det at sånne ting ikke bør være selvvalgt. Men nå skal vi ikke ta den debatten her. Nei. Ja, vi er egentlig enige, men det er hvor grensa går. Vi er uenige om grensa går ved hasj, eller om grensa går ved... Altså, det er hvor grensa går. Det er der vi er uenige, og det er vel alle har vel en mening om hvor grensa skal være for hva som er kriminelt og hva som ikke er kriminelt. Altså, for min del så kunne vi egentlig bare gjort absolutt alt av rusmidler, og inkludert alkohol forbudt i verden, for min del. Tobakk og snus, da? Nå er ikke... Snus er ikke et rusmiddel, Kai. Men de kaller jo tobakk for et rusmiddel. Ikke sant? Ja, nå prater jeg om snus. Snus ja, men det er ikke snus på bytt i Finland, da? Aner ikke. Men hvis det er det, så kommer jeg aldri til å dra til Finland. Nei, men det som er så sykt da med snus, da, det var jo en periode hvor det var mye kreft forbindelig med snus. Jeg vet ikke om det stemmer lenger. Nei, det stemmer ikke, for det ligger gode dokumenterte forskningsartikler ute, hvor man har forsket på det over mange år, og det finnes per i dag ingen kliniske bevis for at snus kan føre til kreft. Man har en antakelse om at det kan være noe høyere andel munnhulekreft og mavekreft. Det er den jeg tenker på. Men det er kun en antakelse, for det finnes fortsatt ingen kliniske bevis eller tall som sier noe om at det er noe som helst høyere form for krefttilfeller hos mennesker som snuser, så da er den over. Men det er typisk media som skal være så farlig. Snus er ikke farlig, det er det. Alle barn. Nei, det er jo ikke noe vits å bli avhengig av noe, bare for å bli avhengig av noe, det er tull og tøys. Men du sier jo at det kan få munnhullekreft. Åh, jeg kommer til å bli så grinte. Men hadde du digget om unga dine snuset? Nei. Nei. Nå trenger ikke barna mine å bli like tjukke i huet som meg, Kai. Men hvorfor er du tjukke i huet hvis det ikke finnes noen studier som viser at det er farlig? Nei, det er bare fordi det er tåpelig å bruke penger på noe som ikke du egentlig har behov for. Godt argument. Ja, det er et godt argument. Og det med munnhullekreften, det er også et godt argument. Ja, men det er ikke noe, for det finnes jo ikke noe bevis for det, Kai. Nei, men det er jo noen som får kreft av å snuse. Det er så herlig. Jeg er kompis med en mann som mener at han kan mene bedre enn hva forskning gjør. Men du finner forskning på, hvis du, det som er så fucka med forskning, da, vi må jo bare gå nedover den rabbit-hollen her, da, det er at det du har lyst til å finne forskning på, det finner du forskning på.
Så jeg kan finne forskning på at å slå huet i veggen hver dag er veldig sunt. Hvis jeg absolutt vil, så kan jeg finne at det ikke er farlig. Jeg antar at du var en av de som var med i den studien der, Kai. Ja. Jeg fikk betalt. Kanskje jeg også. Fikk betalt for det. Nei, da, men du skjønner hva jeg mener. Du finner, du, altså Coca-Cola har jo... Jo, da, men poenget er at du finner ingen forskning som kan bevise at kreft er kreftfremkallende. Det er liksom, at kreft er kreftfremkallende? Snus er kreftfremkallende. Jeg måtte bare ta deg på den siden du sa før. Nei, jeg er sikker på at jeg klarer å finne det. Ja, men da utfordrer jeg på å gjøre det. Jeg skal finne forskning som viser det. Takk. For det har jo staten sagt mange år, og alt staten sier er jo riktig. Stoler du på staten, Kai? Ja, du stoler jo på at staten sier at vi har vært på månen. Å Gud, skal du begynne med den nå? Fyttekatta. Nå kjente jeg at den podcasten her bare dro i helt feil retning. Jo, Kai, vi har vært på månen. Nei, det har ikke det. Jo, vi har det. Nei, det har ikke det. Robert, vi har vært på månen, har vi ikke det? Jeg har vært på månen mange ganger. Robert har vært på månen, så han var tidlig ute der da. Neida, men for dere som lurer på om vi har vært på månen eller ikke, og synes jeg er weird, så har jo vi laget en podcast om månelandingene. Og det må dere sjekke ut, Månegruppe 8 har sin podcast nummer 63 med Petter Amundsen. Shout out, Petter. Ja, Petter er kul. Den har vi med Massimo fra Italia, som har laget en dokumentar om månelandingene, som dere også kan sjekke ut. Nå husker jeg ikke hva den heter, men hvis dere går inn på podcasten, så finner dere ut av hva den heter. Den heter American Moon, forresten. Kom på det nå. Du har lovt meg å sende meg link til den, så jeg kan få se den. Jeg har aldri fått meg. Det er jo ikke lov å dele linker, det er jo piratgreier, og det sier jo staten at... ikke er lov. Og det staten sier at ikke er lov, det er ikke lov. Nei, man skal følge lov. Så ikke smoke weed every day... Nettopp, det er et godt poeng. Fan, du prøver så mye mot deg selv. Jeg mye. Ja, nå har vi liksom sporet helt annet. Ja, men det må være litt humor. Nå har vi vært veldig seriøse. Vi har pratet om en ganske hardt liv. Vi har pratet om rusreformer. Og det her er superviktige temaer, så jeg prøver å spise litt opp. Og det som jeg har litt tro på, at på en måte det at du er her i dag og kan prate litt om din historie, da, det er noe som ganske mange der ute har behov for, være seg om det dreier seg om rus i forhold til narkotika, alkohol, altså psykiske problemer. Men du prater jo veldig, det du sier noe om er jo egentlig også be om hjelp. Ja, ja, be om hjelp, og har du liksom et, har litt ønske om at du ikke har lyst til å leve sånn, så må du bare gå på det. Så det er faktisk, det er mye bedre i andre enden, selv om den veien er lang, tung, vanskelig, du får masse følelser du ikke har kjent på i mange år, ikke sant, alt dukker opp igjen, men det er faen meg verdt, altså, uten tvil. Livet ditt er mye bedre nå, sikkert. Så jeg våkner opp i dag, ikke sant? Våkner opp og sola skinner. Jeg skal sykle til en person som jeg bryr meg veldig mye om. Kontra det å våkne på en rist på sykehuset på grunn av at du har bodd gatelangs på vinteren og trynet ditt har fryset fast på rista og du må dra det opp og du ser det som et vaffeljern i trynet. Ja. Kontra det å våkne opp i en ren seng. Ikke sant? Og, vite at noen er glad i deg, liksom. Ja. Det er helt syke kontraster du prater om. Ja, det er helt vilt. Helt vilt. Det er ganske inspirerende at du tør å komme hit og prate om et rusliv, hvor du har på en måte vært avhengig av rus i nesten 30 år, vært så langt nede, og tør å snakke åpent om å på en måte drive med heroin. Det er veldig sånn tabubelagt. Det er ikke så mange som tør å ta den. Og det må jeg bare si all respekt for at du gjør det, og det er jo også med å normalisere ting litt, da, sånn at de som hører på nå, det er sikkert noen som er nede i den dype greia nå, hvor de har problemer, og når du hører da deg som har kommet ut av det, og ramlet et par ganger, men nå er du her, nå prater du om det, nå hjelper du andre, du har lyst til å begynne å jobbe videre med å hjelpe andre, det er superinspirerende historie, altså jeg må si det. Og det er et jævlig viktig poeng også, fordi at jeg tror kanskje mange, jeg vet ikke om du kan si noe om det også, men jeg har på følelsen at veldig mange som da har vært rusmisbrukere, de føler seg på en måte at de er ikke verdt noe, altså i andres øyne. Jeg hører jo bare sånn praten rundt om i samfunnet veldig ofte om at altså folk ser jo veldig ned på rusmisbrukere. Men det jeg må si at jeg opplevde gjennom litt over 20 år, og også i mitt vennskap med deg, så er det jo, du har jo et enormt hjerte. Jeg husker jo det at du fløy ned i Tønsberg og delte ut matpakker til andre. Ja, jeg fikk det for meg. Det sant, på sommeren og sånn, så er jo, de tar jo sommerferie, de som deler ut mat i Tønsberg, ikke sant? Da fant jeg at det her må jeg gjøre noe med. Og da steppet jeg bare opp i gildet, og bare fortalte historien min at sånn og sånn har jeg vært, og sånn og er det liksom, kan dere hjelpe meg liksom? Det hjelper jo både Tine meg med å gilde og nøtterbakkeri. Dritkult. Så jeg smørte jo opp en haug med matpakker da, og gikk rundt i miljøet og delte ut det, og på grunn av at jeg gjorde det, kom jeg aviser på grunn av det faktisk,
så var det en bedrift da, som ringte meg. Mm. Og de hadde et sånt overskuddslager med sinnssykt mye fete nye klær. Mm. Som ringte meg og lurte på om jeg hadde lyst til å dele ut det da. Ja. Ikke sant? Så det baller jo bare på det. Det er jo knallkult. Men det litt viktig også å tenke over det, at når man flyr rundt i den herlige Instagram-hverdagen vår med nok penger til å ha mat på bordet til kidsa sine, ta seg en ferie og liksom leve ordentlig liv, og så skal man liksom uglese disse her narkomanene. Det mennesker det også, altså. Ja, det må du ha møtt på mange ganger når du har jobbet som fengselsbetjent, og da ser du jo folk kommer inn der, og så er det en måned etterpå, så ser du et helt annet menneske. Ja, og jeg merkte det du sa i sted også, at du har møtt så innmari flotte mennesker blant disse folkene. Ja, og det må jeg bare si, altså, det har kanskje vært noe av det aller mest givende med den jobben gjennom 20 år, det er det alle de fantastiske menneskene jeg har møtt på. Mm. Det er jævlig mange av de menneskene som er jævlig fine. Det er mye lettere å sitte og si at ja, men faen, de er kriminelle, de er narkise, de er fæle og æsj og alt mulig, og så bare gjemme dem bort. Men det har gitt meg ekstremt mye personlig å møte på masse av disse menneskene. Mm. Jeg har lært veldig mye, og jeg har nok blitt mye mer ydmyk av å se mennesker i den situasjonen. Og det er jeg veldig takknemlig for, den lærdommen og hotmen der sånn. Og jeg vet ikke, for meg så er det en sånn ting jeg tenker på ofte da. Mm. Ja, det som jeg sliter viktig. Mye med egentlig faktisk, det er jo det når det skjedde det med deg når vi hang sammen. Mm. Det er jo det, jeg har jo hatt faktisk mye skyldfølelse, kunne jeg hatt gjort noe mer? Det har jeg tenkt på mange. Ja, det er sikkert mange som sitter med den, men altså, du kunne nok ikke ha gjort det. Så lenge jeg var så lokt som jeg var, og jeg skammet meg noe jævlig, ikke sant? Og, så jeg tenkte at det her, jeg klarer å rette opp det her i løpet av en uke eller to, eller 14 dager, eller gikk det 14 dager, så tenkte jeg, nei, jeg får ta det etter 14 dager til, liksom. Mm. Og til slutt så slettet jeg dere bare fra hjemmet mitt. Jeg tenkte at dere har ikke finnes, liksom. Ja. Det er ganske sykt når man begynner å, når snøballen begynner å rulle og balle på seg. Vanskelig å komme opp igjen, altså. Men det er viktig, i hvert fall, folk der ute, så begynner også å ikke bare avskrive disse menneskene som søppel, ass. Fordi vi er alle mennesker, og har alle samme verdi. Og jeg tror det er veldig viktig å tenke på. Ja, altså, husk på, det kunne vært hvem. Det kunne vært meg, det kunne vært deg. Det kunne være ungen din. Og det kan bli folk rundt da, så man skal trå jævla forsiktig når man dømmer folk. Så det er mennesker vi snakker om, da. Mm. Så, ja. Nei, det er folk med jævlig mye ressurser også, ikke sant? Mm. Jævlig kreative, mange av dem, altså. Ja, jeg lover det. Ja. Det er klart at den kreativiteten har blitt brukt på kanskje litt negative ting, da. Absolutt. Men altså, hadde disse menneskene brukt den kreativiteten på å finne løsninger for verden vår, så hadde vi faen meg bodd på en perfekt planet, det er jeg helt sikker på, altså. Bodd på månen? Ja, da hadde vi bodd på månen, Kai. Neida, det er helt magisk å kunne prate om dette her, sånn som vi gjør nå, og jeg føler det er et superviktig tema, som ofte blir skivet litt under teppet, da. Det er en debatt som er litt sånn tung å ta, og det er vanskelig å ta den. Også hvis du ikke har noen som har erfaring, så går det ikke å ta den. For det er så lett for oss utenfor å sitte og være smart, da. Men når vi har deg med, Robert, så har man på en måte litt mer kjøtt på beina når man har et menneske som har 30 års erfaring innenfor det vi prater om, så går det an å prate om det. Og da, det vi sier, det er jo bare synsing og roting, men det du sier er jo 30 års erfaring, da, og det er jo, så vidt jeg vet, første podcasten jeg har hørt om, som har 2 timer og 10 minutter samtale nå hittil, med en person som har den erfaringen du har. Det er så viktig da, å kunne prate om. Men du ser han, for eksempel han Petter Nyqvist, da, som la seg på gata i, hva lenge var det? Ja, Petter Utligger. Ja. Og han har jo liksom åpnet det miljøet til tusenvis av hjem, ikke sant, via TV, og det har skjedd jævlig mye etter at han gjorde det, og folk har fått litt sånn andre vinklinger på tankene sine om folk som sitter og tigger på gata, ikke sant, eller er klin møkket, og ikke sant. Morten Ram hadde jo en greie hvor han kødda litt med det, han hadde en sånn greie som heter Pimp My Narcis, og det er liksom, jeg synes første gangen jeg så det, så tenkte jeg at det er litt fucka å liksom gjøre humor på bekostning av en som er narkoman på en måte. Da. Mm. Men da tok en dude, det som jeg synes var fint med det, er at til sjuende og sist, når Morten var ferdig med han duden her, da så du at dette her var en helt
dødsfet type så jävla bra ut och var en jävla fet type då. Han tog en kar som var dödsmöcket och långt skägg och hår, inte klöpt sig på länge. Och så tog han in vaskan, köpte nya kläder, tog han med på skägg barber och hårsalong och allt möjligt när han var när Morten var färdig, men kunde inte se att han var präglad i det helt tatt, hvis du skjønner hva jeg mener. Så selv om han liksom gjorde lite humor av det, så är det liksom så viser det att bak det långa håret och de möckete kläderna så är det ett människa akkurat som mig och dig. Och när Morten Ram levererade han ut på gatan igen och han var liksom blev pimpt då. Då såg han fan mig ut som en million bucks liksom. Han var skicklig check typ och allt möjligt. Selv om han på måte i det ögonblicket var narkoman och allt möjligt, så var såg du att det var ett människa då. Man glömmer ligger den ute den Ja, alltså den heter väl Pimp My Narcis eller något sånt. Där så när jag såg på den i starten blev lite sån kvalm att det är Pimp My Narcis, och så gjorde lite humor av det, men det som du egentligen fick mig att tänka över är att han duden den plockade på gatan som hade jag vet inte om han hade skor en gång, så skönar jag menar han såg ut som en helt vanlig, man glömmer det på grund av att de kanske inte ställer sig när de är narkoman, men det var en normal typen då, alltså rent fysiskt då. Men bara det du berättar nu så visar ju det att det fortæller jo veldig mye bare om alle de fordommene det mot mennesker og altså med rusproblemer. Da. Ja. Og tenk deg hvor hardt det må være å leve med det, altså ikke bare... Men det så jævlig ukjent, ikke sant? Det ukjent, ja. Folk blir redde, folk har liksom, folk liksom... Det liksom litt farlig. Jeg tenker sånn som når Morten også lagde humor om det, så det litt sånn der, litt i grenseland på hva du skal lage humor om, men samtidig så det med å på en måte fjerne tabu om et tema da, for at det med for spesielt heroin og sånt, det er så tabu, man skal liksom ikke snakke om det da. Nei. Og det jævlig vanskelig å på en måte komme seg ut av en ting som ingen snakker om da. Eller å tørre å si rett ut at jeg sliter med heroin. Man kan ikke si det når det er så tabubelagt. Ja, det er jo som vi har pratet om i mange temaer egentlig her i podcasten tidligere også. Det er noe med at skal du bli kvitt et stigma, eller skal du bli kvitt... det eneste måten å bli kvitt troll på er å dra det fram i lyset. Ikke sant? Ja, og det gjorde Morten Ram der, og det gjør vi nå også. Det føler jeg det er viktig. Flere må tørre å ta samtalen. Og så være åpne hvis man har et problem. Men nå har vi snakket i 2 timer og 10 minutter. Jeg regner med at folk som hører på der ute begynner å liksom få nok av det tema kanskje etter hvert. Ja, men jeg vet ikke sånn for din del, Robert, sånn som du er i din prosess nå og sånne ting. Vi pleier alltid her også å prate litt om hvor vi kan nå oss og følge oss og sånt på enten sosiale medier og sånne ting. Og vi er i hvert fall sånn som at folk kan kontakte oss hvis det er noe vi lurer på og sånt nå. Jeg vet ikke om du gjør sånne ting lenger. Ja, klart jeg gjør det. Hvor er det folk kan følge deg inn da? Jeg har jo 2 profiler på Facebook. Nei, 1 profil på Facebook. Hvor noen... Så det bare Robert Halvorsen der. Du kan nå meg på Messenger. Ellers så har jeg jo en Insta-konto. Ja, Insta-konto. Det er vel half and half, er ikke det? Jo, half and half. Halv til halvt. Half and half ja. På Instagram. Ja. Half and half. Da skal jeg jo følge deg med en gang, faktisk. Det er dritspennende. Kåre, hvor vi finner deg igjen da? Ja, meg kan du følge da på Facebook, enten på Jan Kåre Undrum, eller på Instagram på @mgodaddy. Eller så er jeg også på Snapchat på vulpus01. Og du og Kai, hvor kan vi nå deg hen? Alfakrøll Kai Eriksen på Instagram. Jeg er på Facebook også, men jeg tror jeg snart har maksa ut antall venner. Så på Facebook så går det an å trykke på følg. Men det som skjer på Face, det skjer ofte på Instagram på meg, og det er lettere å følge meg der, men mannegruppa også, vi er på Instagram også, alfakrøll mannegruppa, der litt sånn info om når podcaster og sånt kommer, i tillegg til jævla mye syk humor. Så der kan vi... Ja, det har vært en del bra memes der nå i siste. Ja, det er jeg som styrer det. Det er viktig å si da, at hvis det er folk som sliter der ute, være seg med rus, eller altså psykiske problemer, alkohol, whatever, så er det lov å ta kontakt med oss. Og det er klart det at det er ikke alltid vi kan svare på minuttet. Nei, men vi svarer med en gang vi har muligheten til det, og kan vi hjelpe, så gjør vi det, og så kan vi kanskje også henvise videre, for eksempel sånn som til alarm og sånne ting for hvis folk skal til hjelp. Jeg vet at mange brukerorganisasjoner, folk er forskjellige, ikke sant? Noen liker det, noen synes det passer, ikke sant? Men det er mange tilbud der ute. Altså. Da vet i hvert fall folk at det er i hvert fall mulighet til å få noen tips hvis de ønsker. Da. Det finnes masse der ute, så hjelp får du. Du må bare tørre å spørre. Rima til meg. Mannegruppa finner du også på iTunes, YouTube og Spotify. Og følg. Ja,
tryck på följeknappen eller subscribe eller abonnera eller vad den knappen heter där du följer oss. Yep. Det är viktigt så att du får med dig när vi släpper en ny episode yes. som vi gör varje vecka. Yep. Men då gjenstår det bara sån ottarbröl. Jag vet inte om du har hört någon av brölarna på podcasten förr. Ja. Det är en av de få som faktiskt har hört slutet. Det är gott att höra. Då tar vi bara en halv meter undan mikrofonerna så täller vi ner från 4 3 2 1 Ottar! Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa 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 Mannegruppa